God morgen, eller god dag, som jeg korrigerte det til i manuset her etterhvert. Og hjertelig velkommen til seminar om ytringsfrihet i arbeidslivet. And a special welcome to Professor Tintia Estlund, who has taken a long journey from New York City to talk about free speech rights from an American point of view. Mitt navn Paul Bjerke. Dette min kollega Gunn Bjørnsen. Vi kommer begge fra avdeling for mediefag ved Høgskolen i Volda. Og avdelingen har siden 2005 arrangert årlige seminarer i Volda om problemstillinger knyttet til ytringsfrihet. Hvert år har vi mottatt betydelig økonomisk støtte fra Fritt Ord til å gjennomføre seminarene, og i år prøvde vi for første gang å repetere Volda-seminaret i Oslo. Og Fritt Ord har da stille som både vertskap og står bak servering av fri lunsj, som faktisk finnes da. Bakgrunnen for seminarene dels at kunnskap om ytringsfrihetens begrunnelser og funksjoner står sentralt i avdelingens utdanningsprogrammer, og dels at temaet har stått sentralt i offentligheten de siste 10 årene. Det avspeiles blant annet av hovedtemaene i våre tidligere seminarer. I 2006 diskuterte vi Muhammed-karikaturene og reaksjonene på dem. I 2007 diskuterte vi ytringsfrihet og mediedrev med blant annet utgangspunkt i striden om LO-leder Geir Liv Valla. I 2008 var problemstillingen om sosiale medier utvidet eller innskrenket ytringsfriheten, og i 2011 diskuterte vi ytringer knyttet til 22. juli-terroren. Men selve utgangspunktet for avdelingens ytringsfrihetsseminarer var et innlegg i våren 2005 i lokalavisa Møre, der en mor kritiserte de nye åpningstidene, eller skal vi heller si lukningstidene, i kommunens barnehager. Problemet, i alle fall for noen, var at moren ikke bare var engasjert i kommunale åpningstider, hun var også ansatt i Volda kommune, som ingeniør. Resultatet var derfor at hun ble innkalt til rådmannen, kjeftet huden full og anklaget for illojalitet. Episoden vakte rikspolitisk interesse fordi den stilte spørsmålet om forholdet mellom lojalitet og ytringsfrihet i arbeidslivet, i dette tilfellet i offentlig sektor. For å bøte på skaden vedtok kommunestyret deretter et reglement som i praksis sa at bare rådmannen kunne ytre seg i offentligheten om det som ble oppfattet som kommunale anliggender. Både på vårt seminar og i offentligheten ellers hadde kommunens ledelse betydelige problemer med å forsvare sin svært restriktive holdning til kommunalt ansattes ytringsfrihet, og reglementet ble derfor etter hvert endret. Men problemstillingene er siden den gang blitt stadig mer aktuelle. Vi har gjennom årene fått kjennskap til en rekke tilfeller der ansattes ytringsfrihet innskrenkes eller avskaffes med henvisning til nødvendigheten av lojalitet til virksomhetens renommé, konkurransekraft eller arbeidsmiljø. Mest oppstyr ble det da 22. juli-kommisjonen påpekte at manglende intern kultur, særlig i politiet, for å si fra om tingenes tilstand var en av årsakene til at det sto så dårlig til med beredskapen. Noen andre historier vil vi presentert etter lunsj i dag. Da kommer Hans Fjære Øvrum fra lederne som fikk strykkarakter i Modig etter å ha påpekt svikt i Statoils sikkerhetssystemer. Da kommer Gro Elisabeth Paulsen fra Norsk Lektorlag for blant annet å fortelle om et medlem som fikk refs av skolesjefen etter et intervju i lokalavisa, og som siden har fått medhold hos Sivilombudsmannen. Da kommer Boje Ullmann fra Fellesforbundet for å fortelle historien om de spanske, baltiske og meksikanske rørleggerne som ble oppsagt etter at de fortalte TV2 om livsfarlige arbeidsforhold. Og da kommer Jens Jaren fra Befalets fellesorganisasjon for å snakke om de vanskelige avveiningene av ytringsfrihet og lojalitet i forsvaret. Men før lunsj er det akademikerne som får ordet. Fra USA kommer jusprofessor Cynthia Estlund, som i sitt innlegg blant annet demonstrerer hvordan ytringsfrihet i arbeidslivet ikke sikrer av liberale trykkefrihetsbestemmelser alene, men også handler om arbeidslivsreguleringer. Deretter vil advokat Jon Wessel Aas redegjøre for hvordan rettstilstanden er i Norge. Tredje innleder sosiolog Bitten Nordrik, som vil vise hvordan nye ledelsesformer med vekt på måling og kontroll undergraver ytringsfrihet og nødvendig debatt og diskusjon om virksomhetens utvikling. Etter lunsj fortsetter seminaret med den nye generalsekretæren i Norsk Redaktørforening, som viser hvordan manglende ytringsfrihet svekker medienes mulighet til å sikre innsyn og debatt om offentlig sektors gjøren og laden. I would also wish to welcome you all to this very important seminar, and I'm pleased to see so many present.
The main language for this seminar will be Norwegian, but only my words and the first speech will be in English. And I also want the speakers to speak a little bit slowly because we have advanced translation services here that will do simultaneous translations. I've been looking forward to this day, and I believe and hope that we have got a program that balances the more academic approaches to the topic with the cases from real life, real working life after lunch. I also would like to bring your attention to that with our topic, it's mainly when it's a sensation or a scandal or the very severe cases of whistleblowing that will come to our attention. But mainly in everyday working life, reporting on problems will give problems not foreseen for many at a micro level. For instance, getting a smaller office than you expected, not getting the raise you expected. And I believe this is under-communicated in working life, that it's a sort of a taboo life in general. That's my claim. So let's see if we can grasp more under that also during the day. Based on my research and Googling before this seminar, I have the clear impression that this is a research field that is quite narrow, both in Norway and internationally. Not many scholars research working life and freedom of speech. So therefore, we are particularly lucky to have our first speaker, Professor of Law at the New York University, Cynthia Estland, to open our seminar. She is an expert of labor and employment law. She has written extensively on the relationship between work class and freedom of speech. And she has also practiced law for several years at the ground. And as well reported on the prosecution of human rights abuses in Argentina. In the latest years, the focus of Estland has been on China, so I wouldn't be surprised if we also get a Chinese flavor to our seminar. Let's see. I can also convey, disclose that she is 1/8 Norwegian, so she has just returned to her roots today. And 1/4 Swedish, which is, of course, not that interesting. And the title of Professor Estland's speech to open the seminar is a very, I would say, optimistic and positive one. It's free speech rights that work at work. So looking forward to the glance from outside. And the floor is yours. Thank you for being here. Good morning. Thank you so much for inviting me here to talk with you. 35 år sedan jag bodde I Sverige. Då kunde jag tala svenska flytande. Och svenska är ganska lik norska, inte sant? Men nu kan jag knappt säga en enda mening. Så jag måste tala med dig en engelska. First, I want to ask, why should we care about freedom of expression at work? It is sometimes said, it is sometimes said that the workplace is for work. Employees have no particular business using the workplace to propound their opinions or to Okay, why is freedom of speech at work important? It's a serious mistake to think that the workplace is only for work. The workplace is a vitally important forum for speech. There's lots of reasons why it's important both for society and for individuals, but I want to focus on just two. First, and I think both the initial speakers focused on this, employees are the people who know what's going on inside organizations, both public and private. Those are the people who, if they're free to speak up, both inside and outside the organization,
can often prevent disasters, or can prevent them from getting quite so, for going on so long. So many major human-made disasters in recent history, I would say almost all of them, that take place, that emanate from organizations, those are things that someone saw coming. Somebody saw what was going on. Someone saw shortcuts being taken, or mistakes being made, or illegality going on. And usually that someone didn't speak up, or they spoke up and they were suppressed. So think of the financial crisis. Think of all the corporate scandals, a lot of them from the US, that led up to that, or that preceded that, or that have happened since then. Employees always saw something that they didn't speak up about. The BP oil spill. Somebody knew that shortcuts were being taken, that things weren't being done properly, and might have been able to prevent that. Dangerously defective products. Somebody inside often knows that the tests weren't done properly, or that the tests were revealing problems. Many of these disasters could have been avoided if employees felt free to speak up. Now, people don't speak up for lots of reasons. There's only so much that the law can do about it, but the law does have a role. The second reason why speech is important at the workplace is more complicated, takes a little longer to explain, but it's no less compelling. The workplace is a very unique site of intense cooperation, working together, and is done in groups, and people have to cooperate intensely. It is, for most working adults, it is the place that we talk about things that matter to us. Political things, things in society, as well as things in our lives. Outside our family, the workplace is the main place that that happens. A lot of public opinion gets formed and discussed at work. Of course, there's also, there's romance, dating, friendship. Yeah, I have to read this one to you. Passions flared. It was like they had some sort of powerful cross-platform internal wireless connection going on. Okay. But we all know this happens at work, and it happens because people can actually relate to each other, talk to each other. Of course, there's also conflict, and there's gossip, and there's potentially hurtful communication as well. But coworkers generally have to figure out how to work things out. There are mechanisms for resolving disputes, and they kind of have to figure out how to get along well enough to get the job done. So what is crucial as well is that all of this intense, sustained interaction takes place in a group, among a group of coworkers who often come from different backgrounds and different groups. The growing diversity of the labor force and laws against employment discrimination mean that one's coworkers tend to be a relatively diverse bunch. Of course, this is much more true in the US, but it's becoming more true in Europe as well. So working adults are more likely to experience ongoing interaction with people of different racial and ethnic groups, different cultural and religious identities. They're more likely to experience that at work than any place else in their lives. So at work, and often only at work, we are forced to get along with people from different backgrounds, people we didn't choose as our friends, and people we did not grow up with, like our family. The combination of close interaction and comparative diversity
makes workplace communication an especially valuable resource for society. It's a civic resource. It's a source of connectedness across divisions, that across lines that divide us in most of our lives. It can help to create a common sense of a sense of common fate, and this is particularly important in a diverse democratic society. That's the basic argument of my first book, by the way, which is called Working Together. And again, I think this idea, which I developed in the US, is becoming increasingly important elsewhere. Now, of course, unconstrained freedom of expression in this very diverse setting can also create friction, conflict, discrimination, and exclusion. So obviously, a society can't protect all of the speech, sometimes rude, obnoxious speech out there, that's out there in the public square. Not all that can be protected in the workplace. But if speech is too tightly constrained, if employers have too much freedom and too much power to control or inhibit or discourage employee speech, then society loses this very unique civic resource of sociability, cooperation, interaction, communication across differences. So freedom of speech, not absolute, but a significant degree of freedom of speech at work, is valuable both to society and to the individuals who spend much of their lives at work. So I've been asked to talk about freedom of speech in the US, perhaps because the US is known for placing a particularly high value on freedom, including freedom of speech. But freedom is a funny thing. It depends who is free to do what to whom. So how free is employee speech in the US? The US reputation for broad freedom of expression comes from our First Amendment, the First Amendment of our Constitution, which does indeed protect a lot of speech. Not absolutely, not everywhere, but still more than in most of the world. In particular, our First Amendment protects some offensive and even hateful speech that many countries regulate. I'm not sure there's that much more of that speech in the US than there is elsewhere, but it is more protected. So how well does our First Amendment protect employees' workplace speech? In the private sector, it basically doesn't. It doesn't apply. The First Amendment only protects citizens against the government. So in the public sector workplace, where the government is the employer, the First Amendment does restrict government punishment or censorship or regulation of employee speech. And I'll come back to that body of law in a little while. But in the private sector workplace, the First Amendment offers no protection at all to employees' freedom of speech as against their employer's power, their employer's regulation. The First Amendment protects, so it doesn't protect employees against their employer, but it does protect their employer against the government. Now, why would that matter? For example, US employers have a constitutional right to express their opposition to unionization in the workplace. As long as they don't threaten employees with reprisals, that's not protected. But expressing a strong opposition to unions is protected. Laws that attempt to regulate that, to restrict that speech in order to protect employees' freedom to join a union, would be unconstitutional. So that's one way in which freedom is not always freedom of employees to speak. US employers also have an unusual degree of freedom to hire and fire and manage their workforce. So let's just start by imagining the universe of possible reasons
an employer might wish to fire employees. My color scheme here is from the standpoint of employers. Green light, good reasons, legitimate business-related reasons. Not very good reasons, not very strong reasons. No reasons, that's yellow light, be careful. Red light, bad reasons, reasons that we might all agree are bad. So in most of the world, employers have to justify a discharge and serious discipline. They have to show they have a good reason to fire someone. In the U.S. is an outlier in the world in holding to the principle of employment at will. The employer does not have to justify firing you. In the old days, by which I mean before the 1930s or so, that meant literally good reason, bad reason, no reason at all. It didn't matter. Since then, of course, things have gotten a little bit more complicated. But let me first note that in the union sector, workers are protected against discharge without cause. But you know how much of the private sector workforce is represented by a union now in the U.S.? I heard it just went below 7%. In a union workplace, employees have much more freedom of expression, not only because they have the right to be protected against discharge without cause, but also because they have a union standing behind them in the workplace. So I'll come back to that shortly. But most private sector employees can still be fired for no reason. So we start with the basic principle of employment at will. But now, of course, the U.S. has many, many exceptions to employment at will. The National Labor Relations Act, that's our basic labor law statute, prohibits punishing people for trying to join a union, for union activity. Title VII of the Civil Rights Act of 1964 prohibits discrimination. You can't fire people because of their race, their sex. You can't refuse to hire them also. But we began creating a lot of different bases of identity for which you can't be fired or disadvantaged at work. Those two big, huge exceptions to employment at law kind of set the template for two different large categories of exceptions. So one is additional anti-discrimination protections that came later and that are still being increased. So the Age Discrimination in Employment Act, the American Disabilities Act, add to this category. We hope someday to pass the Employment Non-Discrimination Act, which was passed in the Senate last week, which would prohibit discrimination on the basis of sexual orientation. Right now, that's not prohibited under federal law, although many states and many large cities do prohibit that kind of discrimination. So the National Labor Relations Act and the prohibition against firing people or discriminating against people for their union activity is another big category of protections against retaliation for conduct. So the left side are protections of identity. On the right side are protections of conduct or failure to act. And those have been multiplied. The least developed area, of exceptions to employment at will are what we might call privacy rights, the right to have your own private life, to be free from interference in your private life, in your personal space at work, and citizenship rights. And I would include free speech rights at work basically in citizenship rights. That's the area in which U.S. law is way behind the rest of the world. So let's just pause for a moment. There are many exceptions now.
against a background of employment at will. The employer doesn't need to show they have a good reason for firing you, but there are many bad reasons for which they can be punished or sued if they do fire you. So what about those exceptions? How much speech do they protect? They're very important. I'll come back to them shortly. But what there is not in the US is any general fundamental right, fundamental individual right of freedom, privacy, autonomy, dignity, or liberty that protects employees against employer interference. I think there is at least the beginnings, or there is some kind of right like that in Norway, as there is in Germany and France and in most of Europe. Yes, there is that kind of protection of liberty, autonomy, privacy against the government, but that doesn't help you against your own private employer. Congress could enact such a law. States could enact such a law. Laws that give general protection for employees' freedom of expression and privacy. But that basically just hasn't happened. And if we have, I hope we have time for questions, we can maybe talk about that. So employment at will remains pretty robust, with few exceptions in respect of employees' privacy interests and their interests as citizens in speaking up in society. So what does that mean? If an employee speaks up about workplace grievances with or on behalf of coworkers, so if they act in concert, they are protected, because our labor law defines protected concerted activity unusually broadly. That's a very important kind of counterpoint to what I've said. Assuming you can prove the wrongful motive, this is a huge challenge in many cases. So that's one important way in which an exception to employment at will does protect employee speech. If it's in concert with others, and if it's about terms and conditions of employment. Second, if the employee complains about violations of the law or dangerous conduct by her employer or within her organization, like discrimination or violation of workplace safety laws or pollution or tax laws, securities laws, the law is like some place in the law, it's likely to protect her and to prohibit employers from retaliating against her. Not because of employees' free speech rights, but because of the public interest in that information. So there's many statutes, and there are some common law judicial decisions that prohibit retaliation against employees who speak out about illegal or harmful conduct. But the employee has to squeeze herself into some particular, often narrow, legal protection. The employee may not be protected if she goes public or if she goes to the press without having gone to her employer first. Most importantly, the employee has to prove that the adverse action against her was motivated by her speech. That wrongful motive can be very difficult to prove. And remember, it's not enough to show that the reason the employer gave for firing her is not true. That's not enough. That might help you prove motive, but it's not enough. So a lot of employee speech against illegal or dangerous conduct is formally protected against employer reprisals. But it's not too surprising that employees don't feel free to speak up about those things. The burden is on the employee to prove that the employer violated one of those narrow exceptions. So picture many small islands of protection in a sea of employer discretion. You have to get onto the island, and that can be pretty difficult. Those seas can be pretty choppy.
Outside of those areas, an employee is, who's fired for her speech, even off-duty speech, is probably out of luck. The employer is probably free to fire her. So most private sector employees have no legal remedy if they're fired for supporting a political candidate that the employer doesn't like, for talking with coworkers about the latest political scandal, or a movie or a football game, for complaining alone about something that that he doesn't like at work, some a new job responsibility or something. If he's not acting in concert, he's unprotected. Even for commenting on a blog off duty about current events or politics that have nothing to do with the employer. The employer doesn't have to prove they have a good reason to fire you. If they don't like what you said, they can fire you and you don't have, no, in most of the country, you have no recourse. Now, again, in the private sector workplace, this is the crucial point. There's no general principle protecting employees' private lives or private freedom of expression or workplace freedom of expression, and there is no general protection against merely unjustified discharge. So employers' freedom to manage the workplace usually trumps employees' freedom of expression. So I was interested that Gunn said that I would have, that there was an optimistic note. It is not particularly optimistic, I'm sorry to say. But let's look at the public sector workplace, where the First Amendment of our Constitution does protect speech rights. The First Amendment is relevant in the public sector workplace. And our U.S. Supreme Court has decided dozens of cases over the last 50 years on the scope of First Amendment protection. You're going to have to absorb. I'm going to explain this, but I'm going to put it up so you can start absorbing it. So there have been some surprisingly pro-speech decisions. So in one, for example, an employee of a law enforcement agency was overheard at the workplace saying to her coworker, right after hearing about the assassination attempt on President Reagan, that was in 1981, if they go for him again, she said, I hope they get him. The employer fired her. But the Supreme Court overturned that on free speech grounds. Okay, that's optimistic, I guess, right? But there's also been surprises on the other side. So, for example, and unfortunately this is more recent, the Supreme Court upheld the discharge of an assistant district attorney, prosecutor, for vigorously questioning the credibility of a witness, a pro-state witness, in a case he was prosecuting. In principle, all these cases are meant to strike a balance between, on the one hand, the employee's interest in speaking out and the public's interest in hearing what the employee has to say, and on the other hand, the employer's interest in managing the office efficiently, carrying out its public mission, and the public interest in the government managers being able to do that, right? The public has an interest in government functioning well. Speech could impair the functioning of the government. So, but some categories of employee speech are entirely unprotected, and that's what this is meant to show you. So we can roughly divide public employee speech into three categories across the top, from the least work-related to the most work-related. So at that end of the spectrum, that red column, and again, this is from the employer's standpoint, stop, don't fire this person, the color scheme. So speech that has nothing to do with work and doesn't take place at work is pretty strongly protected. The employer needs a very strong justification, and it's a little hard to see what it would be,
right? So off-duty blogging about things that have nothing to do with the particular government agency is almost certainly protected in the public sector against employer repression. At the other end of the spectrum here, and this is green light to the employer, is speech that's actually part of the employee's job. The government gets to control the speech that is part of the employee's job. That speech is unprotected by the First Amendment, although, I don't want to make this worse than it is, it might be protected by some statute that protects whistleblowers, okay? But if the whistleblowing is part of your job, then the Constitution does not protect you. You might have protection elsewhere, but not in the First Amendment. So the assistant DA, who was fired for vigorously questioning the credibility of a police witness in a case he was working on, was unprotected under this third category. That's a relatively recent and very, very disappointing decision. In between is speech that is somehow work-related, but is not the work itself. So it's either spoken at work, like the comment about the assassination of Reagan, or is related to the employee's job or the employer's official mission, but it's not actually part of the employee's job. So a teacher's letter to the newspaper about a new school policy, that was put into this middle category a long time ago. In that middle category, see, it's a mix. If the speech is on matters of public concern, politics, public affairs, current news items, things like that, then there's some protection. Then the court will have to balance. The employer has to justify punishment based on legitimate managerial needs, disruption of work relationships, or interference with the job getting done. If the speech is not on matters of public concern, it's totally unprotected. So this is what we can call the free fire zone. It's a mix, but it hasn't worked out very well for employees. The first and most protected category of speech, stop employer, don't touch, don't punish for this speech, has been defined quite narrowly. An entertaining example, a police officer was fired for producing and selling pornographic videos that featured a generic police uniform. You get the picture. All this was done off duty, and it made no mention of the particular police department for which this police officer worked. But the Supreme Court said, no, it's not completely unrelated to the employment. This debased parody of an officer performing indecent acts while in the course of official duties brought the mission of the employer, the mission of law enforcement, and the professionalism of its officers into serious disrepute. So it bumped it into the middle category. Do you think they found that speech was on matters of public concern? No. It went into the free fire zone. Okay. In the middle category, the Supreme Court has said that most ordinary employee grievances are not matters of public concern. Nor, by the way, like I said, was the police officer's pornographic video. A lot of what employees want to feel free to speak about in the workplace, besides politics, is unprotected. It's in the free fire zone. The last category is particularly unsettling because that includes a lot of speech that is on matters of public concern. It is stuff that we'd want to protect. It is whistleblowing, a lot of it. Public employers are getting quite clever about defining employees' job to include whistleblowing of this sort. There might be a statute that protects that speech, but that takes it out of the First Amendment. So the bottom line in the U.S.
is that even in public employment, a lot of employee speech, even speech that is not especially harmful, is unprotected against employer regulation or punishment, either by the First Amendment or by statute. And in the private sector, freedom of speech is even more limited, given employers' basic presumptive freedom to hire and fire at will and to manage the workplace. Even where there are statutory or common law protections of speech, they are undermined and weakened by employers' freedom to fire for no reason. And the burden that the employee bears of proving the bad motive for the decision. So defining employees, the freedom of speech at work, what should it be? Obviously, it's going to require some balancing of interests, something that probably comes very naturally in Norway and in much of Europe as proportionality. You have to set a balance. I do not think that we have gotten that balance right in the US, obviously, especially in the private sector. There's too little freedom for employees and too much freedom for employers. A simple principle that requires employers to justify discipline and discharge, as you already have here, is a much better starting point for balancing employees' free speech interests and employers' legitimate managerial interests. And that's, of course, the starting point that you have, that most of the developed world has. It's the starting point in the US, in the unionized sector. And it's the starting point in the civil service part of the public sector also. So free speech rights that work at work, if I am supposed to deliver on the promise of the title, it might start with a simple good cause requirement for discipline and discharge. It does have to be applied with some sensitivity to the importance of free speech. If the courts are too willing to accept speech as good cause for discharge, this isn't going to do much good. Those free speech rights, so that's a good starting point. It's not enough, and it's not, I think that some of the introductory comments suggested that that hasn't been seen as enough here. Free speech rights are far more secure, both in the US and probably here, where there's a strong union in the workplace, a strong employee representative. A works council, you have works councils? Maybe that can do the job. I don't know how well they work. No, people are saying no. Okay. I try to be optimistic. Some collective representation is often the difference between exercising the freedoms that you have and not exercising the freedoms that you have. So unfortunately, for employee free speech rights, of course, both union representation and job security protections, that basic security against unjust dismissal, are under pressure across the developed world, most in the Anglo-American world, but perhaps even here. So with the decline of job security and the decline of union representation, wherever you see that, workers' freedom of expression will also go down, and workers' freedom of expression will depend on their market power. Skilled employees who the employer can't afford to lose may feel pretty free to express themselves. So that might protect some important speech. Sometimes it's high up people who have the information that the public needs to know, but that's not going to do much good for ordinary employees, especially if they're temporary employees, if they're contingent workers, they're on contract somehow. The employees who are outside your system of job security, which I don't know how much pressure that's under, but in most of Europe it's under pressure. Employer demands for flexibility are putting pressure on job security protections. Both in that world, both employees
and society will suffer from employees' unwillingness to speak up at work. So I congratulate you on holding this forum. I'm very excited at the attention that you're giving this very important topic, and I hope that you are much more successful than we have been at creating a system that protects employee free speech rights at work. Thank you. Thank you so much. Yeah, oh, absolutely. Thank you so much for your thought-provoking and most educating speech. We do have time for a couple of questions from the audience. So don't sit down too fast. And I believe this worked as we hoped. You gave us a black backcloth for a broader understanding of our own situation. It was a little legal, wasn't it? Any questions? Yes. I actually have a legal question. My name is Elsa Clemens, and I work as a labor law lawyer. On which side? Both sides. That happens in Norway. I don't understand that. Mm-hmm. Which is basically public employees, but there's very, very little practice in the private sector. Mm. Oh, sorry. Yeah, did everybody hear? No cases. All the principles are there. Legal cases. Right, but legal cases, court cases. Court cases, very, very little. Okay. And of course, we also know from our practice that this happens. And that there's a huge degree of self-censorship. Mm-hmm. There's a lot of people that don't want to speak up. Everywhere. So there's social pressures not to speak. There's lots of reasons people don't speak up. Giving people the security to speak up, the legal protection to speak up, is not going to be the whole answer. But to your question about the lack of court cases, I don't know whether this is an answer. I don't know whether this is the problem. But it actually points to a very, very important aspect of legal protection. It's one thing to say, you have the right to speak out at work. It's another thing to say, and if you're fired, you can actually find a lawyer who will, and you have a right to come to court, and you don't risk having to pay a lot of attorney's fees, and you can actually get that case heard. So I will say this, when we do protect speech or when we do protect against discrimination, it often comes with a legal remedy with real damages. There's a plaintiff's employment bar, a lot of lawyers out there who would be willing to take that case, and many of those laws provide attorney's fees. If you win, your employer, your lawyer rather, will get their attorney's fees paid. So you can have all the great principles in the world, but if you have no access to justice, no actual access to legal representation and to get into the courts, if you are afraid that you're going to have to pay a fortune for your attorney's fees, that's not going to do much good. So we have these exceptional protections against discrimination. But they pack a punch, if I could use a colloquial phrase. Employers are really nervous about that because it could be big damages, expensive litigation, and that causes them to be more careful. So that legal diagram that I drew is a little bit misleading. Actually, a lot of employers, especially big organizations, are so afraid of getting sued under one of the exceptions that they actually give people
due process, and they don't fire people without a lot of consideration and good reasons. In smaller employers that aren't so worried about getting sued, not so much. But it really makes a very, very important point that I left out because I didn't have time, but you just gave me more time. The difference between the law on the books, just the principle of the law, and the legal institutions that it takes to get that case heard. How quick is it? How expensive is it? How possible is it? So if that's the explanation for why you don't have court cases, that's something that you can do something about. It might take a while. Our legal institutions, our plaintiff's bar, our willingness to file lawsuits has developed over a very long time. But you could certainly, for example, have laws that say, here, you get to go to court, your attorney's fees will be covered if you win. And so, because we want these cases, we want to send the message that employees are free to speak out. Because part of it is, what are the social norms? Do people look, the social pressure is partly related to how the law deals with these things. So whistleblowers, until Enron, one of our big corporate scandals, Enron. I'd say Enron was kind of a tipping point in the general view of whistleblowers. It shifted in a much more positive direction. And the publicity of the big cases helps shift the norms. One last thing, if whistleblowing is risky and unusual, then the people who do it are often seen as crackpots, troublemakers. If whistleblowing is normalized, if it's just understood to be the right thing to do, then normal people will be reporting. And that will improve the image of whistleblowing. It's sort of it's mutually reinforcing. If normal people feel free to speak up, then it becomes a normal thing to do. The last and next question there. Yeah. Maybe we should stop calling them whistleblowers. Yes. Because notifiers is just another of non-conformity. Actually, whistleblowing is a non-conformity. Yes. Whistleblowing is just one more toxic non-conformity than the other. On whistleblowers and protections and freedom of speech, the use of anonymity in whistleblowing context, you have more experience of that in the US than we do here, even though that is within the law and it's supposed to be an employer's responsibility to provide safe whistleblowing. Mm-hmm. Mm-hmm. Could you comment a bit on the experience thus far in the U.S.? And as you probably know, you can be either anonymous or not. You cannot be partly anonymous because you can't be partly pregnant. And the fact that people don't really see that differentiation makes a hell of a difference. Can you please comment? Very, very interesting. So, yes, now in the last, I'd say over the last 20 years, corporations, big corporations, publicly traded corporations, have been strongly encouraged and in some ways really required to set up internal reporting systems. And they're not called whistleblowers. You know, you should report any, if you observe anything, any wrongdoing, you should report. So that kind of internal, the environment, the internal legal environment for speaking up seems to have improved. And part of that is you can report anonymously if you want. So that U.S. corporations are virtually required to permit anonymous employee reporting. That has become actually very problematic when those U.S. corporations or corporations that are traded on the New York Stock Exchange, which have these requirements. In Europe, anonymous reporting, in many countries in Europe, anonymous reporting is very suspect. France and Germany, in particular, have basically struck down some of these internal corporate code
ethical code requirements because it seemed to be a threat to their to co-workers' privacy, autonomy, dignity, and freedom from unjustified accusations. So we come at this out of a history of corporate scandals in which we want to encourage people to come forward and in any way necessary. Europe comes to this issue of reporting on each other from a little different background, from a historical background of both Nazi Germany, which encouraged neighbors to report on each other and everybody to report on everybody else, and of course Eastern Europe, Eastern Germany, East Germany in particular, again, encouraging neighbors to report on each other. That history has led to a very cautious and suspicious attitude about anonymous reporting. So that's been a kind of a clash that the people are trying to resolve how to, and part of it is the data protection laws, you know about this, personal data protection. You're protected against the collection and the dissemination of personal information. So if your coworker reports that you have been sexually harassing your subordinate, that's personal data about you. Keeping that information and transmitting it to corporate headquarters is presumptively a violation of the data protection law. So there's many very interesting conflicts. I think there does have to be some protection against unjustified, scurrilous accusations, and I don't know that the U.S. has gotten it quite right in encouraging employees to come forward under any circumstances, but different countries have resolved that issue differently depending on their history. Is that it? Because yeah. My answers were too long. No. Just great. I just have a final question that if you can comment yes. Very shortly. The problem of temporary employment is, of course, an issue here. You don't speak up much if you know it's mm-hmm. a temporary employment. Yeah. And in Norway, that is a more and more increasing problem. How would you say in the States, which direction is the development going regarding that? I think temporary employment and non-regular employment is increasing everywhere in the world. I've been looking closely at China. It's a huge issue in China. As they start actually regulating, employers are trying to get out from under those regulations by using temps. So that is a huge market-driven kind of problem that I don't know what the answer is, but it is a big problem for free speech rights, indeed. If you can be let go without any process, then you won't feel free to speak up. So what that, it actually suggests to me that the rest of the world is going to have to start looking at the general U.S. strategy of carving out special protections, even for people who can be fired or thrown out or, you know, laid off for no reason. You might need to start legislating special protections if they are let go because of something they said. Now, whether that will be sufficient for those very insecure employees, I think probably not, but you still need, in principle, to protect temporary employees and contract workers against losing their job for speaking out about something the public needs to know about, at least. So I would like to say thank you again for the most mm-hmm. interesting and, let's say, accurately pessimistic and depressive speech. Sorry and, about that. Normally, I would be very reluctant to give this kind of gift, but with your heritage, yes, I hope it thank you. Together with some optimistic sweets. thank you very much. This will put me in a better mood. Yeah. Yeah. Da passer det bra å gå videre til hjemlige forhold etter å ha fått et lite bakteppe og se det i lys av. Vår neste taler Jon Wessel Aas,
advokat, skribent og forfatter, og ikke minst en markant stemme I samfunnsdebatten på de aller fleste plattformer, har jeg fått med meg. Reslås ekspert innen medierett, og skal klare til dette her, ja. Og du også ekspert på ytringsfrihet og personvern. Du har vært NRKs advokat I 11 år, og nå partner I advokatfirmaet Bing Hodneland. Du også daglig leder I den norske avdelingen for den internasjonale juristkommisjonen. Og de siste årene så har Veslås særlig markert seg som veiviser når det gjelder do's and don'ts på sosiale medier. I år kom boken Juss og sosiale medier ut. Fra en rimelig sikker kilde så har det kommet meg for øre at han også foretrekker å gå barbeint, uavhengig av vær og føre. Så det derfor ekstra interessant å kunne introdusere deg til tematikken. Og jeg registrerer at frihetsfølelsen og bakkekontakten ikke fullt så god som den ville vært uten barbeint-varianten, ja. Så med spenning, lojalitet og ytringsfrihet I norsk arbeidsliv, hvis vi får den til å fungere. Det noe som kan... Ja. Det går bra. Det må bare skrive så veldig godt fast. Ja, så fint da. Men da har jeg fått... Takk for at du her og er ditt og sånn. Där skedde det nå. Takk skal du ha. And thank you, Cynthia, for putting these things into perspective, which is also relevant for the Norwegian context, although you know there are some differences. I think, you know, I have been asked to speak in Norwegian for this audience, so I apologize, but I had breakfast with Cynthia yesterday, so I knew that she spoke beautiful Swedish, and now she's also demonstrated it. So maybe you can get something out of this as well. But I just, in English, I just like to, before I start, say that I think you've identified one major difference between U.S. law and Norwegian law when it comes to this area, is that in Norwegian law, there is no principal distinction between public sector employees or private sector employees, and the freedom of expression protection comes almost indirectly protects both sectors because any employer in Norway has to give a valid reason for getting rid of someone in the first place, and they can always bring that to court. And if those reasons, or part of those reasons, is an employee's use of their free speech, a Norwegian court is obliged, also by our constitution, but even more especially by the European Convention of Human Rights, with its court in Strasbourg, to make sure that even a conflict between two private parties, an employer and an employee, to hand down a decision which is compatible with Norway's obligations to respect the free speech of every citizen. So indirectly, the courts have to take that into account, whether it's a public sector employee or a private sector employee. But of course, the balancing in a particular case might make a difference if you're talking about a small private employer rather than someone employed by the state. But in principle, there is no difference. Så går jeg over til norsk. Ja, det titlen. Ja, med et lite bilde der, som jeg av og til bruker, ikke fordi det illustrerer en ytring som rettslig sett nødvendigvis var problematisk, men som bare illustrerer at i dagens samfunn så jo arbeidstageres ytringsfrihet jo plutselig blitt en realitet på en helt annen måte
enn den var for 10-15 år siden, hvis vi snakker om offentlige ytringer. Ikke sant? For 10-15 år siden, da var det jo sånn at alle vi andre dødelige, vi måtte jo i praksis, så måtte vi jo via slusene hos en eller annen profesjonell publisist for å komme til ordet I den store offentligheten. Vi måtte via den alminnelige pressens redaktører eller forlagenes redaktører, bortsett fra å stå på torget og gaule eventuelt gjennom ropert. Det har jo forandret seg veldig. Ytringsfriheten til arbeidstagere har jo ikke endret seg, den har alltid vært der, men I dag så oppstår den litt mer som en, misforstå meg rett, som en pest og en plage for arbeidsgiver, for nå kan jo de ansatte faktisk virkelig ytre seg til offentligheten uten å måtte ta bryet med å krangle om å få et leserinnlegg på trykk eller, andre tungvinne måter å ytre seg på. Og det lille eksempelet her, det jo da, forstå vidt en ikke en ansatt på den måten, det var jo en statssekretær I, UD, som da Nobelprisen jo ble delt ut til vår kinesiske venn for noen år siden. Vi vet jo alle hva det forårsaket av diplomatiske kriser mellom Norge og Kina. Da twitteret han på sin private Twitterkonto, selv om alle vet jo hvor han jobber, da, om vi svetter I UD nå. Nei da, den lo jeg godt av, jeg synes den var morsom, men jo alle skjønte jo hva han mente med det. Og så I den grad vi kan stole da, på, de som ofte mine klienter, pressen, ifølge Dagbladet så ble Jonas Gahr Støre, som da var utenriksminister, ble forbanna og sa at sånn kan vi ikke twittre, men det ble ikke noe arbeidsrettssak av det selvfølgelig. Men det var bare en illustrasjon på at det sitter løst nå, det veldig kjapt å ytre seg til, hele verden faktisk, for, hvem som helst, selv mannen på gulvet I en hvilken som helst virksomhet. Men problemstillingen I dag, jeg kommer ikke til å snakke like bredt som Cynthia gjorde, fordi jeg vet at det kommer folk etter meg, blant annet Arne Jensen som kan snakke spesielt om varslerproblematikk og så videre. Jeg skal være litt mer generell, og jeg... spørsmålet jo I hvilken grad et ansettelsesforhold som sådan kan begrense en ansats. Eller folks ytringsfrihet. Og jeg skiller mellom arbeidstid og fritid, ikke fordi det sånn prinsipielt, men det prinsipielle skillet mitt altså det du ytrer deg om som ansatt, som representant for arbeidsgiver, det ikke det mest kontroversielle området. Der har selvfølgelig arbeidsgiver I utgangspunktet full styringsrett. En ansatt kan ikke ytre seg på vegne av virksomheten sin på en måte som I strid med hva virksomheten står for, det sier seg selv. Selv om det kan sikkert finnes problemer på det området også, men I utgangspunktet det uproblematisk. Så, og hva du ytrer deg om på arbeidsplassen, det skiller jeg også ut, selv om du også der kan ytre deg som privatperson, altså I lunsjpauser og annet, så det jo, du har et slags privatliv på arbeidsplassen også, men jeg tar ikke for meg det. Jeg tar for meg det mer rene tilfellet, hva slags ytringsfrihet ansatte har som privatpersoner utenfor arbeidsplassen, altså ute blant folk og I offentligheten. Og det er jo som det folk allerede har vært inne på her I dag. I Norge har vi helt overraskende lite rettspraksis på dette området. Det vi har av høyesterettsavgjørelser som virkelig tar opp dette mer på spissen, det ganske gammel rettspraksis, og jeg kommer ikke til å nevne noe særlig av det, for jeg mener at den ikke nødvendigvis uttrykk for gjeldende rett lenger. Det var en snevere ytringsfrihet før enn det I dag. Men som Else nevnte, så har man for offentlige ansatte, så har man I hvert fall en god del uttalelser fra sivilombudsmannen. Jeg kommer ikke til å gå gjennom alt det heller, jeg skal være litt mer generell, og jeg skal ta noen viktige utgangspunkter, fordi vet jeg av erfaring at det det viktige å minne om, og om igjen, hva som utgangspunktet. Og så har jeg noen litt sånn tilfeldige eksempler, som bare illustrerer hvordan dette foregår I dag, selv om de ikke har endt opp I, nødvendigvis I en rettssal. Når det gjelder sivilombudsmannens praksis, så kan jeg bare si at den har jeg I hvert fall, den gikk jeg gjennom de siste 10-12 årene av uttalelser derfra, som gjaldt dette feltet I forbindelse med den boken du nevnte. Og
det klart, den kanskje ikke så representativ for alle tilfeller, for man kan gå ut fra de sakene som først kommer på Sivilombudsmannens bord, I utgangspunktet de tvilsomme sakene. Så det kan godt være en masse andre saker hvor arbeidsgiver med rette har gitt advarsler og så videre, men likevel, det var litt upresist sagt, så vil jeg si at I 8 av 10 saker som oppe hos Sivilombudsmannen, så får arbeidsgiver, det offentlige, får en smekk. De begrenser ytringsfriheten til de ansatte mer enn de har adgang til. Det den helt klare tendensen I den praksisen. Og jeg sikker på at Arne Jensen kommer inn på det I sitt innlegg. Det har jo vært undersøkelser om generelt om kommune-Norges behandling av ansattes ytringsfrihet, blant annet I form av retningslinjer for de ansatte og så videre, som viser at en alt for stor prosentandel av norske kommuner begrenser de ansattes ytringsfrihet utover hva de har adgang til å gjøre. Og de ansatte oppfatter også sin ytringsfrihet som mindre vi enn hva den Og jeg tror der ligger egentlig problemet I dag. Vi kan ikke si at problemet ligger I håndhevelsen I domstolene, I og med at det nesten ikke saker der. Da. Men det som viktig å minne om, det utgangspunktet også her. Man fortaper seg fort I interne retningslinjer og arbeidskontrakter og alt dette her. Men utgangspunktet jo at arbeidstagere, de mennesker og borgere som alle andre. De aller fleste, jeg heldigvis ikke det, jeg kan si hva jeg vil, for jeg har ikke noen arbeidsgiver, men de aller fleste I Norge jo arbeidstagere. Det en del av hverdagen, og de har som privatperson samme ytringsfrihet som hver annen borger I utgangspunktet. Dette minner Sivilombudsmannen også om I hver eneste uttalelse han avgir I disse sakene. Så ytre seg fritt I det offentlige rom, og I og med at vi snakker om sosiale medier, jeg kommer inn på noen eksempler der, altså ytringsfrihet, men også handlingsfrihet, det å omgås med å ha kontakt med andre mennesker som privatperson. Og det følger jo da av den alminnelige ytringsfriheten, som både beskyttet etter vår egen grunnlovsbestemmelse, som jo ble revidert og satt I kraft, en revidert versjon I 2004, og hvor forarbeidene til den, ytringsfrihetskommisjonen blant annet, la opp til at den nye grunnloven også på dette feltet skulle innebære en utvidelse av ytringsfriheten også til arbeidstagere. Og det har I hvert fall Sivilombudsmannen oppfattet og lagt til grunn I sin praksis, på den måten at han av og til har sett bort fra eldre avgjørelser som kom til strengere resultater. Og det altså utgangspunktet, og så det jo menneskerettighetskonvensjonens artikkel 10 som beskytter ytringsfriheten generelt på samme måte som grunnloven vår, og som gjelder direkte som norsk lov etter menneskerettighetsloven, og hvor det da også står at den går foran vanlig norsk lov, der hvor det skulle være tilfeller av motstrid. Og vanlig norsk lov, det altså alt annet enn grunnloven, for eksempel arbeidsmiljøloven eller andre spesiallover som regulerer ansettelsesforhold. Så uansett hva som står der, hvis løsningen etter menneskerettighetskonvensjonen tilsier noe annet, tilsier at her det ytringsfrihet, ja, da går det foran. Så dette det overordnede, og det viktig å minne om, for det glemmer altså folk tydeligvis, eller åpenbart, ser jeg, I hverdagen. Og det grunnleggende spørsmålet da, på denne bakgrunnen I enhver sak, selv om det finnes mer nyanserte problemstillinger man må gjennom når det gjelder ansatte, det grunnleggende spørsmålet, da, the bottom line I hver eneste sak, som dreier seg om man skal begrense noens ytringsfrihet her I dette landet, som det heter, det etter grunnloven så, så skal ikke det skje, med mindre det lar seg forsvare holdt opp mot ytringsfrihetens begrunnelser, som I den norske grunnloven gitt gjennom disse tre prosessene, som man kaller det, altså sannhetssøken, den prosessen, som hele samfunnet hele tiden I. Vi søker jo etter sannheten om livet og alle livets deler, demokrati og individets frie meningsdannelse. I menneskerettighetskonvensjonen så det samme da uttrykt på en litt annen måte, nemlig at et hvert inngrep I ytringsfriheten til syvende og sist må kunne forsvares som nødvendig I et demokratisk samfunn. Og det også et sterkt
vilkår, ikke sant? Fordi ytringsfriheten I utgangspunktet en forutsetning for demokratiet, så det ligger egentlig en slags selvmotsigelse I at du skal gjøre innskrenkninger I en av grunnpilarene til demokratiet, men det kan man også gjøre, det en relativ rettighet, men det betyr at det et strengt vilkår for å gjøre innskrenkninger. Og da betyr jo også det at på det området her så det ikke den ansatte som må begrunne sin rett til å ytre seg. I vårt tilfelle hvor vi snakker om arbeidsgiver og ansatte, så det arbeidsgiver som har bevis og begrunnelsesbyrden for at det nødvendig I et demokratisk samfunn å reagere mot den enkelte ytringen. Så det ikke bare en avveining som likeverdig. Utgangspunktet ytringsfrihet, unntaket begrensninger, og det arbeidsgiver, eventuelt domstolene til syvende og sist, som må begrunne hvorfor det skal gjøres en innskrenkning. Hvorfor det var greit med en advarsel, eller hvorfor det var greit med en oppsigelse på grunn av en ytring. Og I arbeidsforhold så det I hvert fall grovt sagt, så kan man jo dele opp at I to hovedgrunnlag for å begrense ansattes ytringsfrihet. Det ene jo da lovbestemt eller avtalefestet taushetsplikt, og det andre, litt vanskeligere område, det dette med den alminnelige lojalitetsplikten I et ansettelsesforhold. Det første skal jeg si litt mindre om. Jeg skal si litt om det, men jeg skal ikke problematisere det så mye. For det er på en måte I utgangspunktet en selvfølge. Det en ganske enkel og konkret måte å begrense ytringsfriheten på. Men når det sagt, så må også taushetsplikt, enten den avtalefestet eller lovfestet, den må også være saklig begrunnet. Det ikke nok at det står I loven, eller at det står I en avtale som man har underskrevet. Det kan være tilfeller, igjen, fordi ytringsfriheten beskyttet av rettsregler med høyere rang enn alminnelig lov, så må enhver begrensning I en ansatts ytringsfrihet som begrunnes fra arbeidsgiver med at dette et brudd på en taushetsplikt, må jo forsvares som konkret nødvendig I det enkelte tilfellet, og det kan ha betydning I mange sammenhenger. Det kan ha betydning for tolkningen av en taushetspliktsklausul. Den skal ikke tolkes videre enn det det naturlig å lese inn I den, eller det som naturlig og saklig å dekke inn under taushetsplikten på vedkommende arbeidsplass, for eksempel. Og det må selvfølgelig ikke da misbrukes til å skjule en annen agenda. Men I utgangspunktet så dette en ukontroversiell måte å begrense arbeidstageres ytringsfrihet på. Og det jo da typisk hensyn ikke sant, til arbeidsgivers egen virksomhet, forretningshemmeligheter eller forhandlingsposisjoner. Det jo typisk I det private, men I Norge hvor det offentlige har en rekke foretak som I konkurransesituasjoner også, så kan det også være relevant for det offentlige. Vi kjenner jo at det unntak, blant annet I offentlighetsloven, kan gjøres unntak fra innsynsrett, begrunnet I statens eller kommunens forhandlingsposisjoner, og så videre. Det utslag av de samme hensynene. Eller oftere hensyn til tredjepersoner, ikke sant? At man jobber et sted hvor man besitter opplysninger om tredjepersoner, enten det kunder, altså brukere av offentlige tjenester, klienter, hvis man advokat eller pasienter hvis man jobber I helsesektoren, helt naturlige taushetspliktregler begrunnet I typisk hensynet til personvernet til tredjepersoner som arbeidsgiver har forpliktelser overfor, eller hensynet til offentlige interesser, hvor typisk ting som rikets sikkerhet for enkelte ansatte I staten, og for så vidt noen private kontraktører også, gir I utgangspunktet helt naturlige begrensninger I form av taushetsplikt om visse opplysninger. Og jeg nevner da bare kort, som jeg har sagt, at I utgangspunktet så må taushetsplikt, det må selvfølgelig respekteres, så langt den rekker. Der det også et unntak for forsvarlig varsling, som jo ikke bare lovfestet I arbeidsmiljøloven og så videre, det for så vidt ikke det viktigste. Det altså, forsvarlig varsling beskyttet av ytringsfriheten I utgangspunktet, Jeg kommer ikke til å si noe mer om varsling nå, for det vet jeg at Arne skal snakke om mye mer senere, og det et eget punkt. Men
begrensningene som følger av denne lojalitetsplikten. Det selv om vi ikke har så mye rettspraksis, så det I hvert fall ingen tvil om vi enige om juristene imellom, at det det vi kaller det sikker rett, at det eksisterer en alminnelig lojalitetsplikt I arbeidslivet overfor arbeidsgiver fra arbeidstagers side, også når det gjelder ytringer som privatperson. Og kjernen I denne, den også ganske enkel og ukontroversiell, men den fører oss kanskje ikke helt til mål, sånn som det ofte med sånne generelle rettsetninger. Men kjernen I denne lojalitetsplikten, det at en arbeidstager som privatperson heller ikke, han kan ikke ytre seg på måter som skader arbeidsgivers legitime interesser. Og det viktig da å streke under legitime, fordi arbeidsgivere kan jo ha så mange interesser, men det ikke nødvendigvis beskyttelsesverdige interesser I denne sammenheng. Det kan være arbeidsgivere som ikke syns noe om at en ansatt på fritiden liker å leke med lakk og lær, eller hva det måtte være, som privatperson, men som regel så det helt irrelevant for arbeidsforholdet, og det ikke noe arbeidsgiver kan reagere på. Det ikke legitime interesser hos arbeidsgiver å reagere på hva folk gjør sånn generelt I fritiden sin, selv om det litt outrert. Det de legitime interessene, og hvis vi bryter ned det, så det I hvert fall mulig å bryte det ned på den måten jeg foreslår her, som ganske vanlig, I tre typer ytringer, underkategorier som typisk kan skade disse legitime interessene. Og det jo ytringer som da på utilbørlig, der har vi igjen en sånn standard, beklager, sånn det justen da, vi nærmer oss litt mer, men utilbørlig vi skader arbeidsgivers grunnleggende verdier. Jeg kommer tilbake til noen eksempler etterpå, hvor vi kan diskutere disse, eller hvor jeg kan komme inn på hva som ligger I dette her. Eller ytringer som skader forholdet til kunder eller samarbeidspartnere, altså skader på en måte forholdet til selve forretningsdriften som arbeidsgiver driver med, eller som angriper selve virksomheten, altså arbeidsgivers virksomhet, eierne av virksomheten eller de andre ansatte I virksomheten, på måter som går utover hva som kan anses som rimelig kritikk. Og jeg bare, den henvisningen jeg har her, jeg kommer ikke til å begynne å lese opp fra den, jeg bare for de som ikke kjenner den, så vil jeg anbefale å lese den. Sivilombudsmannen, I tillegg til alle enkeltavgjørelsene, kom I 2006 med en prinsipputtalelse om offentlig ansattes ytringsfrihet. Han fant det tydeligvis nødvendig, etter å ha hatt en del saker på bordet sitt, og etter at den nye grunnlovsbestemmelsen hadde trådt I kraft, og den altså da publisert I den årsmeldingen jeg henviser til I plansjen her. Men når det gjelder kritikk av egen arbeidsplass, for eksempel, eller kritiske ytringer om det, så det jo helt grunnleggende, generelt, uavhengig om du offentlig eller privat ansatt, så det I hvert fall enighet om at det forskjell på hvor du hører hjemme I virksomheten. Jo tettere du på ledelse, jo snevere blir ytringsfriheten din med hensyn til kritikk av egen arbeidsplass I utgangspunktet, fordi du både vil oppfattes som en representant mye sterkere grad for den bedriften du representerer, enn om du jobber på gulvet, for å bruke det uttrykket. For å ta eksempler fra offentlig forvaltning, hvis du embeds- eller offentlig tjenestemann som jobber helt tett opp under politisk ledelse, enten I kommune eller stat, altså den som faktisk skal effektuere den politikken som vedtas av dine nærmest overordnede, det å gå ut og polemisere mot den politikken dagen etter at den vedtatt som du skal utføre, det skal godt gjøres og få lov til å gjøre det uten at arbeidsgiver kan reagere. Mens jobber du langt ned I saksbehandlingssystemet I en offentlig etat, så kan du selvfølgelig
om du tilfeldigvis jobber i utdanningsdepartementet, men du foreldre med barn på skolen, så må du som privatperson kunne gå ut og kritisere skolepolitikken generelt, selv om din arbeidsgiver staten ved utdanningsdepartementet, hvis du jobber langt nede i systemet. Og det samme gjelder for så vidt i det private næringslivet. Et eksempel som vi kanskje husker, for det ganske ferskt, fra offentlig sektor, det var jo avdelingsdirektøren i Kulturdepartementet, som ja, vel blant annet i kjølvannet av debatten, det har oppstått mange debatter i kjølvannet 22. juli 2011, om organisering i offentlig sektor og så videre, og ikke bare på grunn av 22. juli, men andre diskusjoner også. Men denne avdelingsdirektøren som skrev kronikk i Aftenposten og beskrev det han oppfattet som en fryktkultur i offentlig forvaltning, at man rett og slett fikk ikke gjort det man skulle i forvaltningen, fordi folk var for redde for å gjøre feil. Han fikk jo ingen, heldigvis, i hvert fall ikke som jeg kjenner, noen form for reaksjoner på dette her, men det jo likevel, altså dette ble oppfattet som ganske frittalende, det ikke så vanlig i Norge dessverre. Personlig synes jeg det var en meget interessant kronikk, det jo sånt vi trenger. Det jo de som jobber der som vet hvor skoen trykker. Det hjelper ikke at vi får fortellingen fra politisk ledelse som står ansvarlig overfor velgerne for at alt går bra. Vi kan jo per definisjon ikke stole på at den beskrivelsen de gir av tilstanden i offentlig sektor helt objektiv, da, for å si det mildt. Et annet område hvor vi ser det daglig nå, det jo i helsesektoren, ikke sant? Disse legene og andre helsearbeiderne som går ut i den offentlige debatten og advarer, ikke sant? Mot at her står det til og med pasientsikkerhet på spill. Og der det jo av og til at vi har ministerer som de reagerer ikke arbeidsrettslig, men som kanskje svarer i den offentlige debatten om at det uansvarlig av disse legene å gå ut på den måten, fordi det gir ikke et korrekt helhetsbild av tilstanden i helsesektoren som egentlig veldig god, og det gir befolkningen ugrunnet frykt og så videre. Det synes jeg uheldig. Det jo ikke en formell reaksjon, men det et veldig tydelig signal om at hold kjeft, dette her, det ikke sånn vi skal ta den debatten, den tar vi internt. Så vi ser disse tendensene hele tiden. Et eksempel som var oppe hos Sivilombudsmannen nylig, det var fem lærere i en kommune på Vestlandet som tillot seg å la seg intervjue av lokalpressen om en ny skolepolitikk i kommunen som skulle heve læringsnivå og så videre. Det ikke noe galt i det. De var bare kritiske til om dette da lot seg gjennomføre, om dette var den riktige måten å gjøre ting på. En avisartikkel hvor rektor på skolen var intervjuet, og så var det disse lærerne som da tillot seg å være uenige med utdanningsetat og skoleledelse om dette. Og det som interessant der, for det går igjen i flere saker, de fikk ikke noen formell arbeidsrettslige sanksjoner, altså ikke noen formell advarsel. De fikk mer uformelt høre at det ikke sånn det skal foregå, dette tar vi internt. Sivilombudsmannen kom for det første til at det nok, det kan være en begrensning i ytringsfriheten. Kommunen prøvde der å si at nei, vi bare ga dem litt faglig veiledning. Ja, men Sivilombudsmannen var i hvert fall, han sa at det kallet hva det ville, holdt jeg på å si, men dette her, det i realiteten en begrensning. Så det interessant. Fordi det jo sånn det foregår i de aller fleste tilfeller, derfor vi ikke har så mange saker. For det kommer ikke, du blir ikke sagt opp. Det de subtile signalene om at sånn gjør du ikke en gang til. Men da ble jo disse lærerne også sitert på en måte som jeg synes er ganske god, da, som egentlig oppsummerer, særlig for offentlige ansatte, at vår lojalitet ligger hos brukerne av skolen. Vi ønsket å gå ut og skape en åpen debatt rundt denne saken, så kunne få flere enn oss til å engasjere seg. De opplevde ikke at det var mulig å få til noen debatt internt om dette her. Det bare var sånn det.
jobb videre, ikke sant? Det vel ikke helt utypisk. Men det de sier der, det jo nettopp en av grunnene til at det ønskelig, ikke minst at ansatte I offentlig sektor tar ut dette I offentlig debatt. Selvfølgelig det grenser og noe skal man ta internt og så videre, men I prinsippet så jo lojaliteten hos offentlige ansatte, ja, de har også lojalitet til arbeidsgiveren sin, staten, men hvem det staten skal tjene? Jo, det demokratiet, og det alle oss. Så offentlige ansatte har en lojalitetsplikt både overfor arbeidsgiver, men også overfor demokratiet. Og det tilsier jo da, med ytringsfrihetens begrunnelser, at deres ytringsfrihet skal være vi, nettopp til å gjøre sånt. Og jeg sikker på at det mange som tenker, ja, men hallo, dette var jo liksom kritikk mot sin egen rektor, altså de var uenige med rektor I offentligheten, det vel litt drøyt. Men nei, det var ikke det. Men det kreves jo saklighet og alt mulig der også, men det var ikke problemet I denne saken. Og andre eksempler fra nyere tid, som igjen dette gjelder særlig nå, som jeg sa, på grunn av sosiale medier, så har denne ytringsfriheten blitt, jeg pleier å kalle det, nå den blitt reell. Nå kan man faktisk utøve den. Det før hadde man den, og det var liksom fint, men det var ikke så lett å bruke den. Nå den reell. Og det ser man igjen at arbeidsgivere har problemer med på flere måter. En kommune, et sted I Norge, jeg trenger jo ikke anonymisere en kommune et sted I Norge, gjør jeg det, Arne? Det kan jeg si. Det var Porsgrunn kommune. Ja. I helsesektoren der, så var det en mellomleder, som hadde laget en slags skriftlig, ja, den ble oppfattet som en instruks til de som jobbet I helsetjenesten I kommunen, at de kunne ikke ha venner på Facebook som var brukere av helsetjenesten eller pårørende til brukere av helsetjenesten I kommunen, og hvis de hadde det, så måtte de slette dem som venner. Da dette kom ut I media, og de litt høyere overordnede I kommunen måtte svare for dette, så ble dette raskt trukket tilbake og forklart, nei, det var ikke meningen med et forbud, det var mer en igjen litt sånn faglig veiledning. Den havnet ikke, så vidt jeg vet, så har ikke den havnet noe annet sted, den løste seg sånn. Men man kan på en måte, og her det jo lett, det lett å le, da, men jeg kan jo forstå hva den mellomlederen har tenkt. Den har helt sikkert tenkt på habilitetsproblemer som kan oppstå, ikke sant? Hvis man venner med bruker og man skal behandle sakene deres og så videre. Og det sånn det. Det oppstår habilitetsproblemer av og til. Og I mindre kommuner I landet så det mer reelt enn det I store kommuner eller I staten. Men det jo ikke måten å løse det på. Du kan ikke forby folk å ha venner. Det jo det du egentlig gjør. Du forbyr folk å ha kontakt med andre mennesker. På grunn av jobben deres, og det kan ikke en arbeidsgiver gjøre. Men her har arbeidsgiveren liksom tenkt at dette med sosiale medier, det noe annet enn hvem du kjenner og omgås ellers. Men det de egentlig da sier at jeg vil I hvert fall ikke vite om hvem du kjenner, og det skal ingen andre gjøre heller. Fordi egentlig så jo disse sosiale medier en gave til transparens I offentlig sektor og andre sektorer. Nå kan vi plutselig se hvem som venner med hvem. Så jo vennebegrepet I disse sosiale mediene jo så som så da. Det jo rimelig utvidet, men likevel. Dette jo da, ryggmargsrefleksen var jo I hvert fall feil her. Den gikk jo, og jeg mener at det dreier seg om ytringsfrihet, skråstrek, handlingsfrihet, dette her. Og dette bare ett eksempel, og jeg vet om mange flere som ikke har kommet opp I media. Det forskjellige måter hvor arbeidsgiver prøver å forby de ansatte, regulere hva de kan gjøre I sosiale medier, og hvem de kan leke med, for å si det på den måten. Så har vi et eksempel som jeg også tenker at flere fikk med seg. Det var denne stortingsreferenten, en tilkallingsvikar som det heter, som jobbet som referent I Stortinget. Altså, ja, representerer ikke Stortinget på noen måte, heller ikke representant utad for administrasjonen. Det er en jobb på gulvet for å bruke det uttrykket. Som på Facebook hadde ytret seg, og det må sies rimelig kontroversielt, om Utøya, ikke sant, og Eskil Pedersens rolle der, som for så vidt mange har diskutert.
Han gikk litt lenger enn de, i hvert fall de fleste har gjort det mer i offentlighet, og kalte ham for en barneoffer, altså la til grunn at han bevisst hadde tatt et valg, skal vi redde de barna eller skal vi redde oss selv, ikke sant? Som en drøy ytring, og som jeg personlig mener at han med Eskil Pedersen kanskje hadde hatt en god sak mot han for urettmessig ærekrenkelse. Men han ble da altså, fikk bare vite at på grunn av den ytringen så ville ikke han få jobbe mer som referent på Stortinget av administrasjonen. Den har jo fortsatt, så vidt jeg vet, ikke havnet I noe system som en prosess eller som en sak. Men jeg mener personlig at det en veldig tvilsom reaksjon fra arbeidsgiver I det tilfellet der. Der fikk I hvert fall offentlig, så sa representanten for administrasjonen I Stortinget at dette var I strid med de etiske retningslinjene til de ansatte der. Og jeg har aldri sett hva som står I dem, men uansett så skjønner jeg ikke helt hvordan... Du kan ikke lage retningslinjer som I strid med ytringsfriheten uansett. Jeg kan ikke helt forstå hvordan de kan begrunne det. De kan ta avstand fra den ytringen. Den gjort som en privatperson, men det går ikke på arbeidsplassen. Det ikke en... I verste fall så det en ulovlig ærekrenkelse mot en tredje person. Men som alle som driver litt med arbeidsplass og arbeidsgiver vet at en arbeidsgiver kan ikke si opp noen bare fordi de har begått et rettsbrudd som privatpersoner. Det ikke sånn at hvis du får en fartsbot så kan arbeidsgiveren din si det opp fordi vi ikke har folk som har gjort straffbare handlinger. Det må jo være en handling, og hvis det en straffbar handling så må det være en handling som får betydning for jobben din. Eller som skader arbeidsgivers legitime interesser. Vi trenger ikke å løse den saken, men jeg bare peker på den. Jeg skjønner jo godt hvilke følelser og alt som settes I gang med den typen ytringer, men jeg reiser et stort spørsmål knyttet til om det riktig av en sånn arbeidsgiver som Stortinget der å reagere arbeidsrettslig på en ansatt på det nivået der for en sånn ytring på Facebook. En annen sak som har vært oppe I media, som illustrerer flere ting. Den heller ikke avgjort, da. Det må sies. Grunnen til at jeg holdt på å si, henger han ut der, fordi det gjorde han selv. Han var aktiv ute med saken sin da den oppstod. Det var han selv som ville ha offentlig oppmerksomhet om den. Dette altså en alminnelig polititjenestemann, Hedmark, tror jeg det var, som... Altså for det første så var han aktiv lokalpolitiker for FRP. Det jo ikke ulovlig I Norge, heller ikke for polititjenestemenn. Kan hende at det har irritert kollegene og politimesteren litt grann I seg selv, men det var I hvert fall ikke noen del av begrunnelsen, men han var jo også aktiv samfunnsdebattant. Og på Facebook så opptrådte han for det første, som dere ser opprinnelig da, med politigenseren sin på, Det var altså aldri noe tvil om at det var en privat Facebook-side. Men der, så vidt vi kjent gjennom media, så var begrunnelsen for at han ble avskediget av politimesteren I utgangspunktet, var at han på Facebook hadde ytret at statsministeren, altså Jens Stoltenberg den gangen I vår, var et krapyl. Og det ikke avskedigelsesgrunn. Heller ikke for en polititjenestemann. Alle har lov til å kalle statsministeren et krapyl. Jeg vet egentlig ikke hva det betyr engang. Altså, hva et krapyl? Vi kaller jo, ikke sant, mange kaller barna sine de små krapylene. Helt kjærlig ment, men han har ment det vel ikke kjærlig. Men poenget hvem som helst kan kalle det. Altså, det kan hende at hvis du jobber på SMK, så kan det bli problematisk I lengden hvis du stadig går ut og kaller... Jens eller Erna for et krapyl, men det helt åpenbart ikke avskedigelsesgrunnen her. Men så kom det frem at han hadde jo ytret seg om mange andre ting, som jeg vil si var, om ikke over grensen, I hvert fall helt på grensen til ulovlige rasistiske uttalelser. Det spiller for så vidt, som jeg sa, ingen rolle om de var lovlige eller ikke. Det stillingen og ytringene og forholdet mellom dem som spiller en rolle, men blant annet ytringer som gikk omtrent på den måten at Hvis du ser en somalier på sykkel, så kan du være ganske sikker på at det ikke hans, ikke sant? Altså den typen ting, altså ytringer som helt åpenbart stigmatiserte folkegrupper, og dertil svake folkegrupper I samfunnet.
Det, og det var flere sånne, det mener jeg oppsigelsesgrunn, I hvert fall hvis det nok av den, ikke bare sånn tilfeldig en fyllemelding på Facebook en gang, men konsekvent, og dette gikk igjen, det var flere den typen ytringer, som rett og slett viser at han, som lovens, holdt jeg på å si, forlengede arm, han liksom pekefingeren som der ute på gata, han som håndhever loven I første instans overfor borgerne, med den typen offentlige ytringer, da kan ikke de borgerne, menneskene som hører til de gruppene som han uttaler seg sånn om, forventes å ha tillit til at han vil behandle dem likt etter loven, sånn som en politimann skal. Og det gir hans arbeidsgiver en grunn til å si, I din stilling så ikke den typen ytring forenlig med at du jobber her mer. Men hadde han vært ansatt på et helt annet sted I offentlig sektor, hvor han overhovedet ikke dette kunne berøre måten han jobbet på, så ville man antageligvis ikke kunne reagere. Men den saken verserer fremdeles, så vi får se hvordan det går med den. Men den litt interessant, og den ble I hvert fall bedre for politimesteren da man så hva han hadde ytret ellers, for den ytringen han reagerte på først, det var feil. En feil reaksjon. Jeg tenkte jeg skulle runde av med et annet eksempel fra Danmark, som jeg egentlig bare har med, for jeg synes den morsom. Nå jeg dansk kone også, så jeg litt sånn subjektiv, men jeg synes danskene har en måte å uttrykke seg på av og til, som litt, sånn, litt mer punchy enn I Norge. Men det en verserende arbeidsrettssak I Danmark, jeg vet ikke om den avgjort enda. Men dette altså, dette skrev en lokal banksjef I en eller annen filial I en dansk bank 31. desember på Facebook. Ikke sant? Ferie. Jeg kan ikke dansk muntlig, men gid fanden hadde folk. Der kom I tanke om innskudd på børneoppsparing og pensjoner den siste bankdag I året. Der fucking 364 andre dager I året hvor du kan ringe om det. Og det ble han altså, det fikk han oppsigelse på grunnlaget av den uttalelsen der, og den som, jeg vet ikke om den avsluttet enda den saken, men tidligere høst var den I hvert fall ikke det. Og dette fra avisomtalen, så her det avisenes kommentator som da, eller journalist som skriver, ja, dumt, ja, visst, men ingen fyringsgrunn. Og det jeg for så vidt enig I. Men det klart, hvis du banksjef for en lokal filial, og du skriver sånn ukentlig, om kundene, da det klart på et tidspunkt, så blir det for mye, men det lov med et lite hjertesukk på nyttårsaften. Det det, selv om ordvalget kanskje ikke var så godt. Men jeg runder av med det, og så det kanskje noen spørsmål, men ja, takk. Ja, det riktig at ikke jeg skilte. Jeg har vært litt generell, det innrømmes, men ja, altså det klart, det jo det. Altså har du den typen rolle, så har du en funksjon som jo nettopp tilsier at du skal kunne være kritisk, for eksempel om forholdene på arbeidsplassen, selv om, dette vet du jo sikkert, selv om det jo der også utgangspunkter om at det gjelder noen regler om hvilke kanaler du tar kritikken gjennom først, og så videre, men det helt klart at tillitsvalgt eller andre ombudsfunksjoner blant de ansatte vil jo nyte en meget sterk ytringsfrihet også ute I det offentlige på grunn av sin funksjon. De jo litt ut fra de samme begrunnelsene som pressen nyter særlig beskyttelse, som offentlig vaktbikkje, så jo tillitsvalgt og ombud jo vaktbikkjer innenfor det området som dekkes av deres mandat. I hvert fall et sånn kort svar på det, ja. Ja, kanskje litt lumpent å kaste glør inn I peisen, men hvis Snowden eller Manning hadde vært norsk og jobbet I Norge, og de hadde gjort det de respektivt har gjort. Mm. Hvordan ser du dette? For det vel kanskje det mest ekstreme ja. Forskjellen og likheten I det vi diskuterer.
Altså, for det første så vil jeg, ikke sant, på helt generelt grunnlag, så synes jeg det grunn til å skille mellom de to. Det ingen tvil om at deler av den informasjonen som Bradley Manning forårsaket at vi vet om I dag, informasjon som jeg mener vil dekkes av, generelt, av varslerinstituttet. Men han lekket jo altså, så mye informasjon at det også helt åpenbart at han selv kan ikke engang ha ant hva han har gitt fra seg. Så at I hans sak så må det I hvert fall nyanseres. Og jeg ikke noen tvil om at han hadde endt opp med å bli domfelt for brudd på taushetsplikt I hvert fall. Altså det jeg kan si helt klart at ingen av dem ville I Norge blitt siktet for spionasje ut fra det vi vet. Det jeg ganske sikker på. Der vi heldigvis litt mer nøkterne. Men I hvert fall for brudd på taushetsplikten, og så har vi jo bestemmelser om rikets sikkerhet og så videre. Og jeg tror Manning ville ligget det dårlige an der, fordi det var så voldsomt. Snowden derimot, det som gjør det litt vanskelig her, det at I, der kan jo ikke jeg nok om amerikansk rett, men jeg har forstått det sånn at I USA så det I utgangspunktet ikke nødvendigvis I strid med grunnloven at du ikke har klar lovfesting av fullmaktene staten har til å overvåke borgerne for eksempel. Åpen tilgjengelig lovgivning I Europa på grunn av menneskerettighetskonvensjonen og domstolen der, så det slått fast at hvis et europeisk land skal drive med den typen overvåkning, så et minstevilkår at det går klart fram av åpen, offentlig tilgjengelig lovgivning hva vilkårene for det sånn at borgerne kan til en viss grad forutberegne sin rettsstilling, som det heter. Alene av den grunn så har han I en europeisk kontekst eller perspektiv, så har han varslet om menneskerettsbrudd alene av den grunn at den lovgivningen holder ikke mål. Og så det substansen da, materielt sett I det han har avslørt, og det mener jeg også I en europeisk kontekst, ut fra det vi kjenner til, går langt utover hva man ville akseptere at staten kan gjøre av hensyn til personvern og kommunikasjonsfriheten I Europa. Så derfor, altså den materielle jussen litt annerledes I Europa når det gjelder beskyttelse av privat elektronisk eller privat kommunikasjon I det hele tatt. Men jeg mener, det vanskelig å si hva man hadde gjort I Norge, men jeg mener at Snowden, I hvert fall, jeg kunne gjerne prosedert på hans vegne og hatt håp om å få han frifunnet hvis han ble siktet for, I hans tilfelle, brudd på taushetsplikt eller krenkelse av rikets sikkerhet med det han har avslørt. Men jeg vet jo, som sagt, jeg kan ikke si hva påtalemyndigheten hadde tenkt. Jeg kan godt tenke meg at de nok hadde reagert. Derom. Men igjen, det er litt forskjellig just. Altså det han har avslørt, det ting som hvis det hadde vært et europeisk land, så hadde I det han har avslørt allerede vært åpenbare krenkelser av alle borgernes menneskerettigheter, og det jo en typisk grunn til å varsle. Ja. Heisan, Even Husa fra Industri Energi. Jeg ble litt interessert rundt dette du snakket om med lojalitetsplikt. I forhold til om det en sedvane, eller om det noe som forankrer noen plass, og hvordan har du noen eksempler på hvor den har blitt prøvd ut I forhold til ytring, og det med lojalitetsplikt? Ja, altså, for å svare på det siste først, den jo, som sagt, vi har ikke så veldig mye rettspraksis på dette her I Norge, og den som gammel, men sivilombudsmannens praksis, der vises det jo, mange av de sakene dreier seg nettopp om lojalitetsplikten, har den ansatt brytt lojalitetsplikten sin? Det en måte å stille spørsmålet på, men som jeg sa, det overordnede spørsmålet egentlig, det grunn til å begrense ytringsfriheten hans? Ikke sant? Det to måter å stille spørsmålet på. Så det og som sagt, det er jo sikker rett at det en lojalitetsplikt, men den forankret i arbeidsgivers styringsrett, egentlig. Altså, hvor langt går, ikke sant? Det alle disse måtene å formulere det på, perspektivet at arbeidsgiver har rett til å styre de ansatte til en viss grad, og spørsmålet hvor langt, og da særlig utenfor jobben som privatperson. Så det var et kort svar, forsøksvis kort svar. Ja.
Tusen takk skal du ha. Jeg ble langt klokere når det gjaldt grenseoppgangene I private ytringer og I arbeidslivet, hvordan går, om det ikke helt definerbart. Vi har en liten, et lite stykke sunnmøre til deg, som en eksotisk gave sammen med konfekten. Hjertelig takk. Da har vi 10 minutter benstrekk, og tilbake her 12:05 for neste spennende foredrag. Vår neste innleder Bitten Nordvik. Hun sosiolog, altså representant for en akademisk disiplin, som tidligere var mest kjent for å si enkle ting på vanskelige måter, men som etter Harald Eias hjernevaskserie på NRK har nådd et folkelig rykte og tillit på linje med bruktbilselgere og journalister. Men sosiologens oppgave og fag å si noe om samfunnsmessige sammenhenger og hvordan sosiale miljøer og menneskeskapte ordninger har betydning for hvordan vi ter oss og hvordan vi lever. Derfor hennes tema typisk sosiologisk, nemlig hvordan moderne ledelsesformer, importert fra amerikansk næringsliv, også har konsekvenser som de som innfører systemene ikke nødvendigvis skjønner konsekvensen av. Bitten ansatt I de facto kunnskapssenter for fagorganiserte her I Oslo, og en av dem som har forsket mest på såkalt HR-ledelse, det som amerikansk heter Human Resources Management. Og det hun har funnet ut har gjort henne til en av systemets skarpeste og mest kunnskapsrike kritikere. Men Bitten slett ingen person fra Elfenbenstårnet uten kunnskap om det virkelige liv, eller det virkelige næringslivet for den saks skyld. For før hun startet sin forskerkarriere, var hun blant mye annet vertskap på både Kikkutstua og Kobberhavhytta, to av de største serverings- og overnattingsstedene I Oslomarka. Jeg vet ikke hva slags ledelsesform hun praktiserte der, men jeg tvilte sterkt på at hun satte karakterer på sine ansatte, I det minste. Titlen på Bitten Nordriks foredrag «Når lydighet blir kompetanse om ytringsfrihet og nyliberale ledelsesformer. Tusen takk. Og tusen takk for den introduksjonen. Jeg kan forsikre deg om at jeg var ikke veldig autoritær med lederstil på hverken Kikkestua eller Kobberhaugen. Tusen takk til foregående innledere for spennende foredrag. Og tusen takk for invitasjonen til å snakke om et tema som har interessert meg. Siden jeg egentlig skrev min hovedoppgave og ble ansatt I de facto. I 11 år så har jeg nå fått lov å undersøke hva som skjer når teorier og strategier utviklet I en helt annen kultur med helt andre arbeidslivstradisjoner enn våre egne, adopteres I stadig større grad også I norsk arbeidsliv. Hva skjer med måten vi samarbeider på? Hva skjer med måten vi håndterer uenighet på? Hva skjer med måten vi takler konflikter på, kritikk på? Jeg har da fått den spennende titlen «Når lydighet blir kompetanse», og jeg skal vise dere det jeg påstår en kamp om kompetansebegrepet, som også kommer I forlengelsen av disse styringssystemene. Jeg har bare tatt med et lite sitat som viser at det en iboende spenning I det å leve I et demokratisk samfunn, være borger av et demokratisk samfunn, med de rettighetene som det medfører, og samtidig 8 timer hver dag, 5 dager I uken, underkaste seg andres autoritet og bestemmelse. Dette kom ganske sterkt til uttrykk også gjennom konserndirektør Helge Lund for en tid tilbake da han besøkte Norges Handelshøyskole, hvor han da redegjorde for den store integrasjonsprosessen. I den forbindelse så sa han til stor applaus at et firma ikke noe demokrati. Til slutt må lederen ta en beslutning. Det naivt å tro at alle vil være enige I en så omfattende prosess. Ja, vi enige I at ledere skal ta en beslutning, og styringsretten den gjelder I Norge som den gjelder I USA. Men gjennom et århundre så har vi faktisk gjennom arbeiderkamp og gjennom både forskning og utredning og forhandlinger laget visse begrensninger for arbeidsgivers styringsrett som annerledes enn den vi har I USA. Når jeg ser rundt I salen her på disse fjesene, så skal ikke jeg bruke veldig mye tid på å beskrive det vi legger I den norske modellen.
Men jeg har lyst til å trekke opp noen dimensjoner som jeg mener kommer under sterkt press når vi nå I stadig større grad, I hvert fall I store virksomheter, offentlig og privat, adopterer disse amerikanske strategiene og teoriene. Når vi for 100 år tilbake bygget vår modell, så var det på et prinsipp som veldig innlysende for dere, men som ikke like innlysende når vi da kommer til den amerikanske modellen. Vi var enige om at vi måtte ha en slik modell, fordi at vi anerkjente det prinsippet at arbeidstakere, I tillegg til å ha like interesser, også har ulike interesser. Gjennom 100 år har vi laget en modell for hvordan vi skal gå fram I tilfelle hvor interessene ulike, og formålet med hele modellen å komme fram til kompromissbaserte mål. I tillegg så det noe som veldig unikt ved den norske modellen, og som har gjort at vi ofte refereres til som det mest demokratiske arbeidslivet I verden. Vi valgte faktisk etter 2. Verdenskrig I særlig grad å gjøre demokrati til en selvstendig variabel I vår modell. Når vi skulle gjenreise landet, så var det bred politisk enighet om at det øverste mål måtte være et fredelig samfunn, og I den forbindelse så måtte vi bygge demokratiet nedenfra. Ikke bare I samfunnet generelt, men også I arbeidslivet mer spesielt. Det var begynnelsen på vårt medbestemmelsesinstitutt. På denne tiden så var det også en sterk tro på at samfunnsstyring det var best ved å la gruppeinteressene representeres gjennom forhandlingsledere. På denne tiden så fikk vi også det som et ledelsesideal, og dette det skrevet en fantastisk doktoravhandling om av Haldor Bykjeflot, hvor han nettopp viser disse to ledelsesidealene som sto så sterkt I tiårene etter 2. Verdenskrig. Nettopp fordi vi var overbevist om at sterke forhandlingsledere var viktige I samfunnsstyringen, så hadde tillitsvalgte stor anerkjennelse inn I de prosessene og I forhold til de interessene de var satt til å ivareta. Det at de hadde strategiske evner anså man som en forutsetning for at man kunne I det hele tatt besitte en slik rolle. Jeg skal bare kort nevne det, jeg har bare 45 minutter til rådighet, men på samme tid så var også dette med fagbasert ledelse svært viktig I gjenreising av landet. Tidligere så hadde vi sett I privat sektor og I industrien at ingeniørene så sterkt. Man pekte ut den kyndigste innenfor et fag til å lede sitt fag. Det samme gjorde vi når vi da bygget velferdsstaten. Vi lot de som hadde barnevern få lov til å sitte og lede enheter hvor, eller den statlige virksomheten for det. Og slik har vi tenkt også inn skoleledelse og alle andre former for statlig ledelse. Medbestemmelse. Det har faktisk stått så sterkt I Norge at det på 1980-tallet ble innlemmet I grunnloven. Og så kan det jo være litt sånn innimellom diskusjoner om, ja, men hva forstår vi med medbestemmelse? Og dette her utredes jo, blant annet ble det gjort på 80-tallet. Og den gangen så slo Brubakken-utvalget veldig tydelig klart at vidt definert kan man si at bedriftsdemokrati eller medbestemmelse omfatter alle tiltak som gir de ansatte innflytelse på avgjørelsesprosesser på alle plan I virksomheten. Fra fastsetting av virksomhetens overordnede mål til de løpende avgjørelser I tilknytning til den enkeltes daglig arbeid og innsatsvilje. Vi har nylig hatt en ny utredning, offentlig utredning om medbestemmelse. Og I 2010 så ble det I denne medbestemmelsesrapporten slått fast at jo, når man undersøker et representativt utvalg av både arbeidsgivere, arbeidstakere, verneombud og tillitsvalgte, så finner man at oppslutningen om disse ordningene svært høy holdningsmessig. De samme undersøkelsene som ligger til grunn for denne medbestemmelsen, den påpeker imidlertid at når det kommer til kunnskapen om ordningene, så de så svake, så upresise og omtrentlige, at det gode grunner til å spørre om man vet hva det man slutter så massivt opp om. Denne konklusjonen overrasker meg at ikke har vært mer diskutert, både I media og I fagforeninger rundt omkring. Fordi dette alvorlig nok I seg selv, men samtidig så ser vi det at vi I disse dager
adopterer amerikanske ledelsesteorier og strategier I et omfang som vi aldri tidligere har gjort. Faktisk I et så stort omfang at professor Lines ved Norges Handelshøyskole har uttalt at norsk ledelse utrydningstruet. Det en ganske tydelig kalde herfører I gåsøgne for det nye perspektivet, og det rektor ved BI, som I forbindelse med BI-dagene I 2011 var ute og uttalte at vi trenger mer autoritære ledere som bedriver mer styring. Medarbeidere bør medvirke, men ikke bestemme. Det en ganske interessant artikkel som ennå å finne på nettet, som jeg anbefaler dere å lese. For det dette her åpenbart et uttrykk for, det at han tar til ordet for disse nye, langt mer autoritære strategiene, og at de får som en konsekvens, som han selv påpeker her, at kanskje kan ikke de ansatte lenger medbestemme I den form vi har hatt I Norge, men at vi nå reduserer det til medvirkning. Jeg skal kort si noe om den amerikanske modellen. Mens vi I Norge gjennom arbeidslivsforskning, som I Norge har vært veldig tverrfaglig, alle samfunnsvitenskapene har vært representert, ikke minst juristene og også historikere, så vil vi finne I USA managementlitteratur, jeg har også bakgrunn fra Markedshøyskolen BI, så jeg har lest managementlitteratur, jeg har også brukt hele sommerferien på det, så det som veldig sånn forskjell på det jeg kan kalle norsk arbeidslivsforskning og managementlitteratur, det ikke minst utgangspunkt og tema for forskningen. Mens vi har vært opptatt av ulike samarbeidsformer, blant annet, så ser vi at fokuset for management, eller utgangspunktet for managementlitteraturen, ligger mye mer I det som jeg her har forsøkt å illustrere. Det problemet man sier at det når eierskapsstrukturene blir komplekse. Hvordan skal vi da sikre at de beslutningene som daglig leder til daglig tar, I samsvar med eiers interesse. Det I stor grad det som utgangspunktet for management-teoretisering. Så har man da eksempler sånn som bonusordninger, opsjonsordninger og alt dette her sånn, jo da en direkte konsekvens av denne teoridannelsen. Men det man tenker mindre på, det at også målstyring og balansert målstyring, som I disse dager implementeres både I offentlig og privat, også et uttrykk for det samme. Nå må jeg også få lov til å si at I løpet av tre kvarter så blir dette her litt mer sånn stilistisk og selvfølgelig rendyrkede modeller enn hva jeg tror nødvendigvis det vi finner ute I norsk arbeidsliv. Så det må ha meg unnskyldt at det noen nyanser som glipper på denne korte tiden. Men I alle fall så får dette her som konsekvens når det innføres at det I mye større grad, og dette har vi også undersøkt gjennom utallige undersøkelser I de facto, at stadig flere mål undras den medbestemmelsen som vi har hatt tradisjoner for I Norge. I mye større grad så dette her teorier som forutsetter at mål ensidig I langt større grad settes av toppen I en virksomhet. Så har jeg da gjennom denne streken her sånn forsøkt å illustrere at mens mål I større grad settes her, så starter først ledelse som fenomen omtrentlig her, og da handler det, når man leser også managementlitteratur, ikke minst HR-litteratur, om å skape forpliktelse, engasjement og motivasjon til de mål som allerede satt. Vi får et helt nytt ledelsesideal. Faktisk så sier Haldor Bykjeflot det, som har skrevet doktorgrad om dette, at med disse teoriene, med disse strategiene, så blir det vi forbinder med norsk ledelse, altså fagbasert ledelse og forhandlingsledelse, varig svekket. I mye større grad så har man også som ideal, eller man har som ideal, at alle spørsmål skal avtales mellom en arbeidstaker og dennes nærmeste leder. Det vil si at vi får et ganske sterkt press på individualisering av arbeidsforholdet. Når man leser managementlitteratur, som jeg som sagt har gjort I absolutt hele sommer, så det veldig sjeldent at dere vil finne plass til det partssamarbeidet som jeg vet I hvert fall en del av dere her representerer. Når fagforeninger omtales, så det ofte med
et negativt fortegn og ikke et positivt. Jeg kunne ha snakket mye om alle de strategiene som gjerne kommer I knippe. Jeg har ikke anledning til det, så jeg raser videre og skal I denne sammenheng snakke om målstyring, balansert målstyring. Dette bygger jo I utgangspunktet også på såkalt målfastsettingsteori. Og så når man leser litt mer som kritisk akademisk litteratur på dette, så snakker man faktisk om et paradigmeskifte I måten vi organiserer og styrer arbeidet på, sånn rundt på 70-tallet I USA, noe senere I Norge. Men det man sier, det jo at dette nye målstyringssystemene svaret på all den kritikken som gjennom flere tiår har vært reist mot den mer sånn byråkratiske måten å organisere på. Og så har man da forsket I USA en del på hva det som gjør at dette med mål, målfasetting, gjerne individuelt, forskningsvis individuelt, skal virke motiverende på de ansatte. Så har man da en stor forskningstradisjon fra 80-tallet som sier det at jo, hvis de ansatte får tydelige, men gjerne vanskelige mål, så virker de mer motiverende enn hvis det motsatte tilfellet. En periode så var man også opptatt av at ja, men det ikke nok at de ansatte får mål, de må også forplikte seg til disse målene. Og I starten av denne forskningen så fant man ut det at jo, hvis de ansatte kunne være med og påvirke målene, så trodde man at da ble de mer motiverte. Men etter hvert så forlot man også det som forskningstema I USA. Jeg mener jo, vi holder på å skrive bok I disse dager, en kollega og jeg, og hvor vi blant annet går inn og så ser på denne teoristammen. Og det klart at dette foretatt, det forskning foretatt på amerikanske arbeidstakere. Og det klart at de har helt andre forventninger om hva de kan påvirke av mål enn det vi har I Norge. Vi har en 100 år lang tradisjon for at vi I alle fall blir hørt og får til dels være med og påvirke våre mål. Det som man etter hvert gjorde, det var at man forlot også dette. Og det man I dag snakker om, og det man I dag forsker på I veldig stor grad I USA innenfor management-litteraturen, det såkalt commitment-ledelse, forpliktelsesledelse. Det handler om at ledere I dag, ledere I Statoil, ledere I Posten og ledere rundt omkring, de har en oppgave. De leder ikke med utgangspunkt I det faget som virksomheten produserer sine tjenester eller produkter på grunnlag av, men de leder med ledelse som sitt fag. Og det de satt til å gjøre, det å skape altså oppslutning og mål som andre har satt. Og så har man da, altså jeg kunne jo stått en hel dag og så bare illustrert alle de forskjellige definisjonene på forpliktelse, Men I alle fall en av de første som man har tatt utgangspunkt I når man fremdeles driver og forsker på dette her, det jo da en slags tro på og aksept av virksomhetens verdier, vilje til å utøve ekstra innsats på vegne av virksomheten, et ønske om fortsatt å være en del av virksomheten. Om ledere klarer dette, det måles dem på gjennom tilfredshetsundersøkelser. Og veldig ofte så vil deres evne som ledere avhenge, eller I hvert fall bli vurdert gjennom disse tilfredshetsundersøkelsene, hvordan de ansatte svarer på indekser I disse, som indikerer hvor forpliktet de Det kunne vært et foredrag I seg selv. Og det som interessant jeg har blant annet lest en introduksjonsbok som brukes på BI I organisasjonspsykologi I sommer, Og når jeg kom da til dette avsnittet, en vurdering av alt det som ligger av forskning på forpliktelse, så må jeg si at det overrasker meg hva de konkluderer med her. Fordi det man vet, til tross for at dette her har vært så mye forsket på, så det ingenting som tilsier at ansatte nødvendigvis blir mer motiverte, og at det igjen fører til nødvendigvis høyere arbeidsutførelse. Allikevel, Det dette som også ligger bak for det jeg nå sakte men sikkert skal gå inn på, nemlig omgjøringen av kompetansebegrepet. Jeg nødt til å ta med eller det gjør det lettere for meg I hvert fall, å illustrere mine poeng gjennom å bruke et case. Og det som bra med dette caset, det både at jeg viser gjennom dette hvordan stadig flere opplever at de får sine mål satt, og hvordan mål også I tillegg til å være mål på mer sånne kjente faktorer som hva vi produserer og antall og den type ting, tellbare mål,
også nå begynner å målsette en del andre egenskaper. Lean jo et begrep som I disse dager diskuteres I mange fora, men det som, altså hvis man tro mot Lean, så handler det først og fremst om å fjerne barrierer for kontinuerlig forbedring og læring. Det man veldig ofte ser I Norge, det som det står her også, at dette her brukes egentlig som en fellesbetegnelse på en lang rekke rasjonaliseringsprosesser. I posten for noen år tilbake, så ble Meidel gitt et mål fra staten, 10% avkastning på egenkapital etter skatt. Dette ble brukt av Meidel som argument for det som I posten kalles for OPEX, Operational Excellency, som en lean-basert rasjonaliseringsprosess. Det handlet I posten om å fjerne aktivitet som ikke direkte verdiskapende. Det som postbud og ledere, og etter hvert også sentrale tillitsvalgte og verneombud har fortalt oss I posten, det at dette medførte konkret at det kom da konsulenter ut til dem, så fulgte blant annet fotfolket I 1-2 uker, hvor de nedtegnet absolutt alle arbeidsoperasjoner. Når de reiste rundt på rutene, så kunne det medføre at man målte tiden, hvor lang tid brukte man et postbud hvis man parkerte bilen på høyre side av veien kontra venstre side, om man kjørte med snuten inn til postkassen først eller rygget, og så videre, og så videre. Et postbud forteller også det at han fikk beskjed om at det skulle måles hvor lang tid han brukte på å sortere inn på en reol. Jeg brukte da et eget noteringsskjema, og noteringene viste at jeg brukte mellom 1,5-2 timer. Når vi får dette tilbake som mål, tiden satt til 1 time. Da spurte jeg, hvordan I all verden skal jeg klare å gjøre det jeg I går brukte 1,5-2 timer på I løpet av 1 time I morgen? En annen leder forteller at I denne rasjonaliseringsprosessen, så kom de inn I hans avdeling, og de tok bare vekk en person og satte han på en stol og ba han sitte der hele dagen. Og formålet med det var jo selvfølgelig å se om de andre da klarte jobben, til tross for at han ikke bidro. Et annet sted så forteller en leder at de ble nedlesset av frekvenser og spagettidiagram. Prosessene ble rendyrket, og det var ikke engang lov å snakke med sidemannen. Hele tiden fikk vi vite at I den ideelle verden det ingen waste eller sløsing. Når vi fikk måltallene, var de ansatte helt uenige I tidene. Da fikk vi bare vite at den tregeste måtte lære av den raskeste. Ledere forteller også det at de var med å sette store, hårete mål, Når de skulle teste dem ut, så fant de fort ut at det var umulig å gjennomføre dem. Ansatte gråt og fortvilet, og de fikk beskjed om at de bare måtte kjøre på. En forteller det at de fikk beskjed om at her I posten diskuterer vi ikke mål, og det vet du da utmerket godt. Kravene økte, men de ble aldri gjort til gjenstand for forhandling. Da jeg ikke kom videre med drøftingene med fagforeningene, fikk jeg bare vite at jeg måtte gjøre sånn og sånn. Det var ikke noe rom for forhandling. Det egentlig ikke så rart, for hvis man ser når disse lean-filosofiene gjerne har tatt turen om USA, så det da gjerne etter følgende prinsipp. Og det betyr at når man går rundt og gennemsnittsberegner tider, så man på den kurven da hvor alle klarer arbeidsoperasjonene, ingen faller av, så kommer dette ut som en grønn kurve. Der hvor noen begynner å falle av, der blir kurven gul, og der hvor mange faller av, så blir kurven rød. Og så det da som det står her, slik at det ideelle da en kombinasjon av gule og grønne lys, det vil si at alltid noen faller av. Hva settes det så mål på? Det som jeg sa I sted, ikke lenger bare tellbare mål. Og dette kommer gjerne til uttrykk I ulik management-litteratur og I strategidokumenter som noe lignende dette. Det holder ikke lenger at du leverer. Like viktig hvordan du leverer. Nøkkelord I denne sammenhengen verdier, holdninger, adferd, temperament og personlighet. I Statoil-håndboken, så kommer dette blant annet til uttrykk at de ansatte må sette sine prestasjonsmål I to dimensjoner, leveranse og adferd. Noe som gjenspeiler at leveranse og adferd tillegges like stor betydning og vekt. Dere så heldige at dere I dag skal få møte en av de modigste tillitsvalgte jeg noen gang har møtt, som skal fortelle hvordan hva dette helt konkret betyr I Statoil. Derfor så forlater jeg Statoil foreløpig. I Lean så har man da en kvalitetssirkel, og det man sier at man må utvikle KPI-er på hele arbeidsprosessen. Det gjelder både det dere gjør I form av tellbare ting,
Men som det også står her sånn, det gjelder å også lage KPI-er på kvalitet på tanker. Jeg sa i sted at det nytter ikke å se lean isolert, for det som ofte skjer i Norge, det at lean, når man har gjennomført lean, plasseres noe vi kaller for balansert målstyring. Og fokuset på kvalitet på tanker, det finner dere igjen i denne strategiske boksen. Kort fortalt så jo da balansert målstyring en veldig populær strategi, og den slår ned, det var jeg litt inne på det i Cynthia sitt foredrag her i sted også, at vi i ferd med å bli litt likere både i USA og i Europa, og det tror jeg blant annet skyldes dette. Men i alle fall så det sånn at man har fire områder som man sier like viktige å lage mål for, hvorav da employee learning and growth en av dem. Og her sånn det jo da også koblingen, det som gjør HR til en strategisk partner, og hvor blant annet alt dette som handler om kultur og verdier og kultur- og verdiledelse, ofte da delegeres til HR, og de blir omtalt i bedriften som bedriftens endringsagenter. Nå skal jeg si mer konkret hva dette betyr. Det betyr et fokus på det som i dag kalles for sterke bedriftskulturer. Hva sterke bedriftskulturer? Jo, det en bevisst iscenesettelse av bedriften for å kommunisere nøyaktig hvordan de vil at de ansatte skal te seg. Kulturen har man funnet ut gjennom mye forskning. Former de ansatte på en solid, men relativt subtil måte gjennom bevisst bruk av verdier, språk og ritualer. Før jeg går inn igjen og tilbake til posten, så har jeg bare lyst til å sitere Kirkhaug, som filosofiprofessor ved Universitetet i Oslo, som har skrevet en bok om verdistyring. Han sier at verdier kan sammenlignes med ideologier. De styrer oppmerksomhet, prioriteringer og valg, men som også kan blokkere for impulser og påvirkninger, og således regulere en persons handlingsmønster og ambisjoner. Dette et toppstyrt verktøy for påvirkning av ansattes holdninger, atferd og ambisjoner for å nå organisasjonens mål, og formål gjennom forsterkning, endring eller avlæring av eksisterende verdier, utforming av nye verdier, formidling av verdier til hele organisasjonen og vedlikehold av verdiene. Nå det ikke sånn at ikke vi mener at kultur bra. Fokus på kultur og verdier, det noe som enhver virksomhet selvfølgelig bør være opptatt av. Dette handler om måten man iscenesetter kultur på. Gjennom disse systemene her sånn, så må dere tenke at ledelsen forbeholder seg retten til å manipulere med kultur som en hvilken som helst annen variabel. Mens det vi i Norge kanskje har hatt litt mer tradisjoner for i hvert fall, det at kultur noe som hele tiden til gjenstand for utvikling og prosess og forhandling mellom de ansatte og ledelsen. I Posten Norge så har dette da resultert i at de har fått verdier. Redelighet, respekt, samhandling, åpenhet og mot. Gode verdier. Jeg helt enig i det. Kjempegode verdier. Videre så har man da laget det de kaller et verdibasert lederskap. Det vil si at de har tatt hver eneste verdi, og så har de definert hva de legger i dette. Til synelatende så virker jo også dette forholdsvis uskyldig. Så har man i tillegg utledet på bakgrunn av disse verdiene noen retningslinjer for ledere. De skal være synlige, de skal være tydelige, de skal ta og gi ansvar, utvikle og inspirere. Og så har man laget tilsvarende handlingskategorier som alle disse lederne blir evaluert i forhold til på disse fire punktene. Jeg har lyst til å sitere en ting til fra boken til Kirkhaug, som verdt å ta med seg inn i de eksemplene jeg nå skal gi. For det nemlig sånn at enhver verdi, uansett om den positivt eller negativt formulert, kan brukes til et hvilket som helst formål, enten dette ondt eller godt, egoistisk eller altruistisk. Så får vi se hvordan dette faller ut for noen i posten. Når jeg nå bruker posten, så mener jeg heller ikke å si at dette nødvendigvis gjenkjennbart for alle i posten, men det som jeg kan si, det at det urovekkende mange som har sagt at de kjenner seg igjen i dette. Også stadig flere topp tillitsvalgte. Verdien mot. Blant annet så heter det seg at da skal man utfordre aksepterte sannheter. Men det ledere jeg har snakket med, og også tillitsvalgte og verneombud bekrefter for meg i senere intervjuer,
Det at med en gang du kritisk til noe som helst, så får du søkelyset rettet mot deg. De siste tre ukene har jeg innkalt tre ganger, hver gang med spørsmål om min lojalitet og eierskap til beslutningene. Jeg forteller at mange av beslutningene kommer i strid med mine egne verdier, men at jeg kan presentere forslagene. Våge å gå nye veier også en måte de definerer mot på, og utfordre aksepterte sannheter. Det åpenbart at det mange i posten som opplever at det ikke alle aksepterte sannheter som skal utfordres. Mine meninger når aldri oppover. Det ingen som vet hva jeg mener. Du kan si det og det til sjefen din, men han formidler det aldri videre. De tør ikke lenger. Det aldri noen som kommer ned og spør hvorfor jeg mener det jeg mener. Ingen bryr seg om hva jeg mener. Det har blitt sånn at du som leder mer og mer sitter og oversetter det toppledelsen mener for de ansatte. Åpenhet. Vi deler informasjon og åpne og lydhøre. Nei, sier de jeg intervjuet. Nå stilles det mye med krav om at du skal lage minst mulig støy. Ikke motsi. Lojalitet har alltid vært viktig i posten, men nå skal det være lyder. Jeg sa alltid fra når jeg var uenig. Denne tydeligheten vil de ikke ha. De vil bare ha lydighet. Respekt. Vis og omtanke, anerkjenne forskjeller og forebygge skader. Hver dag, forteller en leder, opplever jeg det som et problem at jeg med på å presse de ansatte langt utover det som forsvarlig. Det viktigste jobben min har blitt å beskytte de ansatte mot det som kommer ovenfra. En annen leder forteller at vedkommende var veldig positiv den gangen som denne rasjonaliseringsprosessen startet, og ekstremt lojal i forhold til de nye styringssystemene. Etter hvert, forteller hun, følte jeg meg som en robot. Jeg gjorde ting som jeg egentlig var helt uenig i. Jeg ble pålagt en rekke nye ting og stilte i starten ingen spørsmål. Så begynte jeg å tenke, hvor menneskene oppe i dette? Jeg var jo grunnleggende opptatt av at medarbeiderne mine skulle trives, men så jo hva dette gjorde med dem. Det var da jeg skjønte at jeg gradvis hadde endret meg. Og da kan jeg si dere, da verdiledelsen vellykket. For verdiene skal påvirke ansattes virkelighetsoppfatninger og handlinger på en slik måte at det blir samsvar mellom det organisasjonen og ansatte oppfatter som rett og galt, effektivt og ineffektivt, legalt og illegalt, godt og ondt, fordelaktig og ufordelaktig. For henne så resulterte det i at hun faktisk ikke kunne være i jobben som leder og tok konsekvensen av det og sa opp. Det som også skjer i disse tider, det at dette her, nettopp fordi at det en del av commitment-ledelse og en del av det som ledere blir vurdert på, så iverksetter man en rekke kartlegginger som det kunne vært morsomt å høre juristenes vurderinger av hva gjelder personopplysninger. Men blant annet i disse tilfredshetsundersøkelsene så stilles det jo spørsmål om mine verdier veldig like organisasjonens verdier. I Statoil, som Hans vil fortelle dere etterpå, så gjøres dette her gjennom en kartlegging som da heter 360 grader eller 720 grader, hvor det kollegaer og overordnede og diverse som skal evaluere hverandre og gi hverandre karakterer. I posten så gjøres dette her faktisk litt mer skjult, men det sånn at dette, hvordan de blir vurdert i henhold til etterlevelse av bedriftens verdier, blir karaktersatt, og får direkte konsekvens for både lønn, men også om de fortsatt får lov å jobbe i virksomheten, eller om de faktisk skal avvikles både fra stilling og eventuelt ut av virksomheten. Dette her faktisk et helt reelt case, rent bortsett fra at jeg har jukset litt med tallene for at ikke vedkommende skal gjenkjennes, hvor vedkommende da egentlig ikke stryker på noen av de formelle tingene, altså tellbare mål, men hvor vedkommende da får dårlige karakterer, som dere ser blant annet her, stryker på synlighet, på utvikler og inspirerer. Altså dette her også informasjon om henne, som man ikke vet hvordan har fremkommet. I alle fall så har det fremkommet på meget subjektivt grunnlag. Det ikke innhentet noe informert samtykke for å gjøre denne type vurderinger av vedkommende. Også organiserer denne tilfredshetsundersøkelsen. Der det da hentet ut skår fra denne som får direkte konsekvenser for vurderingen av hennes egnethet som leder. Her slår man jo da sammen at jeg kunne brukt en time på bare å forklare og vise en rekke kuriositeter. Men det som konsekvensen, det i hvert fall at man vekter da de forholdene som vedkommende vurderes etter i denne kolonnen og denne og i denne. Og så gjør man en totalvurdering, og som dere ser her altså, hun stryker. Og fortrinnsvis så stryker hun på atferd og personlige egenskaper. Dette i ferd med å bli en sak som nå på vei inn i domstolene.
Det som også det jo at på bakgrunn av alle disse vurderingene, der etterlevelse av bedriftens verdier i ferd med å bli like viktig som at dere gjør den jobben dere satt til rent sånn tellbart, for å kalle det. På bakgrunn av alle disse karakterene, hvor 50% subjektive vurderinger av arbeidstakere og deres egenskaper og holdninger, så plasserer man da arbeidsstaben i ulike kategorier. Man sier av 100% så det alltid 10% som presterer fremragende. Det 80% som presterer gjennomsnittlig. De som ligger her oppe, de fullt akseptable. Mens de som ligger her utmerkede, de som faller på andre siden, de har forbedringsmuligheter, hvilket de som ligger her sånn anses for å ikke ha. De presterer ikke tilfredsstillende, må rykke ned i stilling eller ut av virksomheten. Dette her lønn- og belønningssystemer som får store konsekvenser for de ansatte. Og det klart det at det lett å innordne seg de kravene til bedriftens verdier som pålegges dem. Etter at vi gjorde den undersøkelsen i posten, så ble det skriverier, og det som var interessant i denne sammenhengen, det var jo at journalisten i Dagens Næringsliv, han fikk kontakt med noen informanter som sørget for at han fikk tilgang til informanter vi ikke hadde intervjuet, så det ble jo da ledere i tillegg til de vi hadde intervjuet. Det som skjedde, det var at samme natten som dette skulle gå i trykken, så ble artiklen stoppet da med henvisning til at ikke de hadde praksis for dette i Dagens Næringsliv med å bruke anonyme kilder. Problemet bare det at folk som lever i denne type organisasjoner og jobber i denne type organisasjoner, det ekstremt belastende for dem å stå fram med fullt navn. Det han også gjør i denne artiklen, det jo at han sier at nei, sier han, det der stemmer ikke, det useriøst, fordi at vi har nemlig en tilfredshetsundersøkelse som viser at her hos oss alle veldig fornøyd. Så fikk jeg den tilfredshetsundersøkelsen, og hva det blant annet de da spør om? Jo, de spør ansatte, igjen ut fra sånn commitment-tenkning, så spør de ansatte, blant annet postbud, om 2 år ønsker du fremdeles å jobbe i posten? Hva tror dere ansatte svarer på det? Selvfølgelig ønsker de det, selv om de ønsker at rammebetingelsene gjerne hadde vært litt annerledes. Og dermed så gjør de seg uangripelig for enhver kritikk. Når jeg intervjuet postbudene, så spurte jeg dem ikke engang om den undersøkelsen, for jeg sa, ja, men posten har jo en god verdi, og det attraktiv arbeidsplass. Ja, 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 sier han ene, så har du denne jævla undersøkelsen som har helt feil spørsmål. I stedet for å spørre hvilke konsekvenser all faenskapen som blant annet OPEX har medført, så stiller de spørsmål om du trives med dine kollegaer. Uansett hvor mye faenskap de finner på, så trives vi jo med våre kollegaer. Alle som trår foten innenfor posten vil svare det. Fokusering, sier igjen Rudi Kirkehaug, innebærer at verdiene begrenser ansattes adferd kraftig, og at bare en gitt tilstand bør etterstrebes. Når verdifokusering brukes i mer normale virksomheter som håndterer mangeartede og komplekse oppgaver, og dermed avhengig av at personer har visyn og ulike perspektiver, som eksempelvis hans i hans selskap Statoil, vil slik fokusering kunne føre til dårlige og kanskje farlige løsninger. Dette hans, som dere skal få møte etterpå, han kan fortelle sin historie selv. For noen uker siden så intervjuet jeg en leder litt opp i Statoil-systemet, og han sier følgende om det systemet de har innført. Du dresseres til å marsjere i takt, og du lærer å gjøre ting på en bestemt måte. Det skjer en sånn slags mekanisering av mennesket. De har gjort det sånn at det tryggeste å følge prosessenes prosedyrer. Da gjør du i alle fall ikke noe feil. Dette går bra så lenge du har folk som har øyne og ører og som tør å bruke skjønn, men det blir verre den dagen de ikke der. Det har blitt alt for mye prosess, standardisering og effektivisering. Jeg har lyst til å ta med et par eksempler til som for gode til å ikke bli satt søkelys på i dag. Dette også en som jeg nylig har intervjuet i en tidligere stolt norsk industribedrift som i dag har kjøpt opp av amerikanske eiere. I forbindelse med dette oppkjøpet så fikk de inn alle disse styringssystemene pluss pluss. Og det man her har gjort, her sier man det at ja, men engasjement, skår på engasjement blant ansatte, det like viktig som all annen kapital i virksomheten. Derfor må vi ha kartlegginger som gir oss en indikasjon på hvor engasjerte våre medarbeidere Det gjelder ikke bare på jobb. Jeg så du skilte mellom arbeid og fritid. Men i denne bedriften så eksisterer faktisk ikke det skillet. Fordi at her stiller man blant annet spørsmål gjennom kartlegginger, hvordan de snakker med sine venner og familie om bedriften de jobber i.
Det hva slags ord de ville valgt å bruke I ulike situasjoner, men også dette her synes jeg ganske artig. Dette kalles på fagspråk I dag for employer branding. Og da tenker man altså rett og slett at man må ha verdiprogrammer som gjør at ansatte også gode ambassadører når de går ut av porten og hjem. I denne bedriften så har man blant annet da laget et sånt belønningssystem som gjør at hvis man da arrangerer dugnader for eksempel I lokalmiljøet, så får man en viss pengesum fra bedriften med seg inn I disse bedriftene. Og når man har gjort det, så får man også en sånn button da, I denne bedriften, hvor det står bedriftens navn, og så står det volunteers. Det han sier, det at I min bedrift så kartlegger de hvordan vi snakker med venner og familie om bedriften. I går var jeg på dugnad for eldresenteret, og mandag var jeg på Friskis og Svettis. Ser du denne, sier han og peker på sin button. Det en button som viser at jeg en av bedriftens frivillige. Jeg ser jo at det helt sykt. Men hva forteller det deg? Det forteller at jeg vært igjennom en total hjernevasking. Han sier at I starten når de innførte dette verdiprogrammet, så ble han fryktelig irritert, så ble han litt irritert, så ble han likegyldig, så sa han, og nå jeg nesten stolt av å gå med den. Samtidig så klarer han å holde litt distanse, så han sier det at I alle fall så har denne hjernevaskingen fått meg til å bli mer engasjert I fagforeninger enn jeg noensinne har vært før. Helt avslutningsvis så skal jeg si noe om den siste trenden. Jeg har jo også da den glede av og til å frekventere I HR-miljøer. Og det man nå snakker om, det at nå skal vi vinne konkurransefortrinn gjennom å lage virksomhetsreligioner. Det handler om å appellere til virksomhetsledere om å lage og iscenesette trossystem. Det handler om de verdiene som vi nå har snakket om. Det de også sier, altså her, HR Norge bruker jo gjerne disse to herremennene fra Funke Business som foredragsholdere når de skal selge inn denne måten å styre på. Det de erkjenner I sin bok, det jo gjennom dette så blir kontrollen mer indirekte. Informasjonssystemene vil bli brukt for å vurdere nye ting på flere måter og på flere nivåer, og hyppigere enn det som har vært vanlig til nå. Tenk dere alle kartleggingene som ansatte I dag opplever at de underlegges. Hvor mange selskaper måler anstendighet og menneskelighet, spør de. Og hvem ansvaret for å måle slikt? Dagens sofistikerte selskaper bruker tøyelige mål. Sjelen ligger ifølge disse herremennene, som dessverre ganske betydelige ideologer på dette området. Det ligger I sjelens økonomi. Manipulering av mening, spør vi. Din virksomhet et trosystem, vil du lokke til deg de beste talentene, så holder det ikke med en deal som handler om å få penger for tid. Bedrifter som har en virksomhetsreligion tilbyr også mening som skaper engasjement. Mennesker trenger noe å tro på, spesielt I en tid da mange av de tradisjonelle leverandørene av mening, som for eksempel kirken og staten, ikke føles relevante for oss lenger. Nietzsche blir for meg veldig aktuell I forhold til dette. Jeg tror dette her et bakteppe også for å forstå det som vi ser stadig oftere skjer, at ansatte synes det vanskelig å stå frem, I hvert fall med fullt navn. Her det jo en I Amazon som har gjort det, tross den risikoen han løper, hvor han da påpeker at I Amazon så forbyr arbeidskontrakten ham å snakke om arbeidet sitt til familie, venner eller journalister. Tausheten de påtvinger oss handler ikke om forretningsmuligheter som vi uansett ikke har tilgang til, men om å skjule de ekstremt vanskelige forholdene vi jobber under. Helsevesenet, det nylig kommet en doktoravhandling, som viser at sykepleiere mer lojal mot arbeidsgiveren enn mot sin egen fagetikk når tiden blir for knapp. I hvilket grad sykepleiere sier ifra om dette, om at dette ikke rett, blir denne stipendianten da spurt, og da svaret, de sier at de varsler og slår I bordet til lederen, men de når ikke fram til de som virkelig bestemmer. En varslersak endte med at varsleren fikk refs. Nylig så var jo da Inge-Lise Rasmussen, som leder for Negotia YS, ute og fortalte I forbindelse med at Statoil gikk ut og sa at de skulle flagge ut deler av Statoils administrasjon, og da